They say a leader never knows, he's just chosen to be. Keep the heater by my side, heart frozen to me. But I'm a loving motherfucker with no reason to be. Man, we grew up on bologna and some cream of the wheat. I'm the cream of the crop, I'm a weave and a bop. Never seen nobody like him since Muhammad and dropped. I'm Ali with the bop. Yes, put a stick. Da har det vist seg at det er alt oppå å kjøre igjen. Så da prøver vi å komme tilbake I games igjen, folkens. For en innsats av disse IT-folka bak på teknisk her. Det utrolig bra jobba. Nå har vi pratet med alt fra gulvet til fylkesmannen, holdt jeg på å si, uten å påstå det. Det kan være en løgn fra min side, men nå skal hvertfall ting være oppe og gå igjen, og vi skal rett I gang til å sette I gang. Så jeg hadde satt pris på om lagene som skal spille neste kamp igjen kan komme til scenen og gjøre seg klare, så vi kan kjøre to kamper nesten samtidig for å hente inn litt av tiden vi har tapt. Så blir det skal vi se, hvor oversikten min her? Vi skal nå først og fremst ha Lier I OV3 Nemesis mot Konnerud. De klare, og den setter vi I gang med en gang. Men om dersom også DBK Esport 3 og Eiker kan komme og gjøre seg klare på scenen så fort de har mulighet til det, så hadde det vært supert på scene. Den til høyre for meg, jeg som sitter og ser mot publikum. Jeg husker ikke om det var A eller B, beklager. Der det ikke folk. Møte opp bak scenen. Takk skal du ha, Dagfinn. Yes. Og så skal du si, da tror jeg så vi kommer til å hoppe litt mellom gamesa her også, så da blir det en litt sånn speed-variant nå. Ja, vi prøver å hente oss en litt på skjema her, så da kommer vi til å vise flere kamper I løpet av neste tiden. Og da skal jeg bare vente. Da skal jeg bare tilbake til lobby. Jeg beklager sånn. Så skal jeg sette opp en lobby også for det andre, de fremtidige spillene. Yes. Ja, men greit. Så hvis jeg kan få over lobbyen for det gamet mellom Lier og Konnerud på skjermen nå. All right, all right. Da vi I gang igjen. Snart. Og da kampen som kommer opp nå her, det da først og fremst Lier IL OV3 Nemesis mot Konnerud. Og på Lier IL Nemesis så starter vi med Ogympisk, Delta, Crispy, Chris og Nukos. Yes, og på Konnerud sin side så har vi Cap'n Bear, Duckboy, yes, og Killpongo, Mintmos, et navn jeg sliter med å uttale, Resumini, jeg beklager hvis jeg slakta det, Sneezy Dwarf 1 og Sunlight 1 og til slutt Superman. All right, og da vi I gang her nå, snart 20 sekunder til det starter. Beklager vi venten også. Da kan vi også se litt her, og da vi faktisk, nå ser jeg også her, Andrew har da gått over nå på den nye DPS-karakteren som kom inn I OV2, som nå heter Sojourn. Veldig, veldig sterk karakter som blir brukt mye I Overwatch League også. Det blir spennende å se hva de klarer å dra ut her nå. Da kan vi ikke høre det litt fra publikum da. Og der vi I gang. Litt in-game-lyd hadde også vært kanon. Skal vi se mens de jobber seg inn mot punktet her nå. Her ser vi også da Andrew inne på distansen. De prøver, det en sånn lang sideline her for begge lagene. Mens de prøver da å jobbe seg inn mot punktet. De begynner å bli lave begge to. Vi ser også Killpongo har valgt å gå med Orisa pick her nå. Som en ganske brawly tank som vi så litt tidligere. Crispy får et tidlig pick her nå. Får ned på Annan inn I backlinen. Hvis de står nå og fighter rundt det punktet her. Vi ser Lee pusher inn ganske greit også. Killpongo prøver også å holde seg levende. Men det blir en god del damage inn I backlinen. Lee starter å få ned to stykker ganske tidlig. Mens de følger opp og Gympis får tredje. Da ser det ut som de må starte å trekke tilbake. Sojourn gjør det han kan for å prøve seg levende rundt bilen, men der ser det ut som Lier tar første teamfight her. Vi også ser også at de prøver å holde seg ganske aggressivt. Her oppe, Kill Esport får et viktig her nå på Gympis tilbake. På supporten, gjør en god jobb her nå. Da det 5-4, da det mulighet for Konnerud å kunne pushe tilbake. Delta gjør det han kan på høyre siden her også, prøver å distracte litt, men her så ser de pusher ned mot punktet. Killpongo på Orisa, pusher ned ganske aggressivt, resten av laget følger det. Da ser jeg her på Annan også, prøver å pumpe inn her nå, inn I Orisa for å holde seg levende. Sebaget får faktisk ned Deltaen der på første. Da det mulighet for dem å holde det presset her, det brawles godt rundt hjørnet. Nukos får et godt pick tilbake her, og det brawles ut ganske fair. Da ser det faktisk ut som Kill begynner å få kontroll på payloaden igjen.
begynner nå å pushe inn mot, mot midten her nå. Da ser vi at vi begynner å nå det midtpunktet. Om du legger merke til det, så er det ganske lange line of sights her, så begge står og brawler ganske god distanse, helt igjen hopper inn. Chris får et stor pick her nå på Annan i backlinen. Det fire delta prøver, den kan også inn i backen her nå. Spiller rundt den og prøver å dodge ganske, ganske greit. Og får da inn tre stykker. Se nå at de har dratt inn igjen og har fått god kontroll over payload. Skal vi se. Da ser man at de har fått kontroll tilbake på, på payloaden, mens Konnerud da resetter inn fra basen. Da har vi også da delta på Genjin. Her ser vi også der nede at hun har jo det der Genji-bladet. Det ganske sterkt. Prøver å holde brua her oppe nå for å holde dem litt tilbake mens vi ser payloaden pushes nedover. Begynner å nærme seg checkpoint her oppe. Prøver å trekke opp her. Andrew, der kommer det en ultimate i backline. Får hun med seg noen. Klarer å trekke seg tilbake. Får ett der. Får to stykker. Og følger da opp. Og der er det tre stykker. Fire stykker nede. Og der er det en team wipe. Skal vi se. Prøve. Da skal vi også prøve å fikse litt hurtig in-game-lyd her også. Tror ikke. Ser ut. Da tar vi det på restarten. Det pusher opp her nå, det holder vi det gående. Det er stor ulti fra Orisa, klarer faktisk å få med Gumpen sin i Mortality Field. Mens de pusher opp, du ser begge lagene her nå jobber opp. Det er faktisk det. Ser ut som Konnerud kan begynne å få litt grep på kampen her nå. Fikk to stykker tilbake igjen. Vi ser også Andrew her nå prøver å få, det er en veldig, veldig railgun som man kaller det. Når du ser det tallet her som er på 60, er på 70 nå. Når det begynner å nærme seg, så kan du da right-klikke, og da kan du one-shotte. Prøver å holde seg levende her, 40-20 HP er ganske lav, blir faktisk plukket. Du ser også Kid prøver å holde det han kan inne på høyre her nå for å ta tran i Crispy. Det her blir veldig mye damage, og da ser du som de klarer å pushe inn på siste her nå. Vi er også bevisst på det at lyden i spillet er akkurat nå er ut av drift. Så det kan være noe vi må vente til neste runde før vi får opp og gå igjen. Så vi, yes, vær så god, Thomas. Ja, skal vi se. Men i hvert fall, nå er de inne her nå. Begynner å bli ganske lave. Er ganske nærme til spawn. Da Crispy får inn to stykker ganske hurtig. Mens resten av laget pusher inn baguettene. Får en tilbake. Killpong prøver også å holde dem. Det blir mye damage baguette, men ulti siden. Og der går faktisk det første til Liril Nemesis. Jeg lurer på da om vi kanskje skal prøve en kjapp en restart av hele PC-en din, Thomas. Og det kan at da spillerne blir kastet ut for sånn at vi må få det inn igjen. Så hvis vi kjører en restart, og så prøver vi på det, og så ser vi om det løser lydproblemene våre. Så spillere, bare vent litt grann. Et lite øyeblikk. Skal vi se? Det kan ikke bli løst problemet på en enklere måte. Det er lyd. Ok. Da, Ogibbe, skal du gi leader back? Hva om du tar bare da eventuelt og starte gamet bare for å se, og så, så ser vi om vi får noen lyd in-game her. Jo, det synes jeg hørte klikk, klikk, klikk. Når du var bortom... vi har lyd. Da er vi back in business, folkens. Og da trykker vi på neste. Yes, rett inn i... Ikke enda. Da vi se. Og da er vi nå på et control map for det som har kommet. Control map fungerer sånn at begge lagene kommer da fra hver sin side. De jobber seg inn her, altså inn mot dette punktet som er her. Klarer du å cappe punktet, så vil fargen da endre seg på toppen der det står under Assemble Your Heroes. Og så begynner da prosenten sakte, men sikkert å tikke oppover. Første som når 100 vinner da runden. For at det motstandelaget skal kunne få punktet tilbake, så må du da fjerne alle spillerne fra punktet for å kunne cappe det til seg. Om ordet cappe, Thomas, så mener du kapre. Ja. Dominere. Skal vi også se. Her har vi Nukos også på den nye karakteren som kom også nå i Overwatch 2. Som er en ganske kul karakter også, en ganske brawly karakter som har kommet inn. Så se. Ser jo her også fra, vi kan jo også se litt hva Driv kjører opp med. De har jo også denne support heroen som er da på Moira. Og Gettman kjører over på McCreen. De holder Orisaen som tank mens de brawler inn her. Til Pongo på Genji. Til Esport 1 her nå på Mercy. Kom til Lier, så Agumpis på Baptiste. Delta kjører over på Genji her mens de brawler inn på siden. Crispy, der ser vi railgun til Crispy. Det er en veldig, veldig sterk karakter. God damage her fra siden, begynner å bli ganske lav. Får faktisk ned Andrew på siden her.
Mr. Brawley, Rishumi får en tilbake. Da det 4-4 mens tanken holder seg gående. Brawley ser rundt hjørnet her nå. Du ser den railgun begynne å charges opp. Prøver å finne target på siden. Delta får et stort inne, men Rishumi gjør faktisk ganske god jobb her for å prøve å holde den tilbake. Det Brawley ganske likt her. Da ser det faktisk ut som Lier akkurat tar den fighten helt på slutten. Da ser vi nå at den begynner å cappe her nå. Og så fort den nå blir blå, så begynner da prosenten å tikke for Lier i Nemesis. Ser noen velger her å holde oppe på høyre, oppe på high ground. Det er også for Connery om de skal velge å gå direkte opp på high ground. Ser heller som de går for en ny variant, hvor de velger å gå ned på midten her, og det heller rett på punktet. Lira har spredt seg ganske greit. Jeg synes Rishumi her nå på Risen gjør ganske bra. Det er en fin brawl de gjør her nå. Prøver å holde seg gående. Er en veldig, veldig tanky karakter. Delta i backline prøver å være crispy. Får faktisk ned Baguettman også inn i backline her. Det er ganske greit, mens Rishumi gjør det han kan for å soke og se. Det er god healing på Rishumi. Prøver å holde seg, men faller faktisk ned til Crispy helt på slutten. Og også holder et godt press her nå. Der ser det ut som Lier tok en ny teamfight. Da ser vi prosenten tikke opp på 7-38-39 til Liers favør. Så begynner vi også å hjelpe. Begynner å nærme oss noen ultimates her også. Delta på Genshin begynner å få et par. Da jobber shop her. Vist også har en veldig stor. Her har vi også en dødskul karakter som er Lucio. Lucio gir jo da litt movement speed til laget, samtidig som den kan velge å heale laget. Vi ser han hopper der mellom. Ser vi Connery prøve å drive inn fra høyre her nå, mens de pusher inn. Lier holder ganske fast, og der er en stor ulti. Skal se, men det er en counter-ulti av Chris. Ulter tilbake, der er det to på begge sider som brawler. Og der har vi Delta med Genji Blade som tar ganske mye damage. Klarer å få tak i Moran helt på slutten. Gjør ikke, det blir faktisk tatt ned rundt Moran. Og der ser det ut som faktisk det er Connery som klarer å ta tilbake punktet her. Vi ser her nå da. Bra, Konru. Er det noen Konru-fans? Yay! Ja, bra. Da er det Lier sin tur til å prøve å komme og kapre tilbake i punktet. Det var de velger her. Vi har jo da Delta på hjørnet her. Skaper litt havoc. Distraherer dem litt grann mens resten av laget pusher inn. Det begynner å gå opp på high ground her nå også. Men de finner et target inn i backline. Fokus på punktet. Prøver å få tak i Mercyn. Mercyn prøver å løpe av gården, men det kommer seg rundt hjørnet. Blir ganske nærme. Holder seg akkurat alene, men Delta får ned blod. Fikk helt på slutten her nå. Da er det en Genji battle inn på siden her nå. Begge er ganske lave. Skal se, bruker deflekk der. Skal se hvem som får opp dashen etter hvert også. Og der ser det faktisk ut som Lier får tilbake punktet på 75%. Yes. Da fortsetter det å tykke oppe på de blå poengene. Som dere ser oppe på toppen der, på venstre side. Eller for deres høyre, kanskje. Og også Baguettman her på McCree. Se, det kommer seg inn, du ser, begynner å nærme seg 90% her nå, da må de faktisk begynne å pushe inn mot punktet. Nærme seg inn rundt hjørnet her, mens den treffer 95, skal se om de får brukt den også. 6, 7, begynner å nærme seg et par ultimates også i tillegg, skal se om de får treffe, det er fin zoning her også. Pusher Baguettman tilbake inn i hjørnet, det er også en som faller rundt, så er det to stykker igjen på punkt. Det er bra jobba Baguettman, treffer faktisk to på straken der. Vi trekker tilbake, vi ser også Soldier oppe på høyre, og det er kjempe hit her av Crispy som igjen blir tatt rett etterpå. Vi gjør det han kan her nå for å prøve å holde igjen. Det er to for to her nå. Begynner å bli ganske lave. Se, Genjin er også en inn i backline. Nukas får et kjempepikk tilbake. Det er ganske jevnt på punktet her mens de brawler ut. Kiel for en, Crispy for en, Baguette for enda en tilbake igjen mens de står her nå og brawler på punkt. Nukas gjør det han kan for å holde seg levende. Får faktisk ned Mercy, og der er det Gympisk og Nukas igjen på punktet. Og der tar Lier neste punkt. Det var en god brawl der inn på slutten også. Absolutt. Lier tok første runde i runde nummer to. Skal da se. Da skal vi inn på yes, og da skal vi inn på runde nummer to. Kan ikke du informere folk om dette, Mads? Ja, så her har vi jo, det fungerer jo lignende som det vi viste tidligere. Veldig vanlig for spillerne og så har vi som regel det midtpunktet som var litt lignende tidligere, men nå har vi faktisk et high ground midt på punktet, så spilleren kan komme inn. Vil da jobbe seg inn mot punktet her, og det her er da hovedpunktet. Her er også da en veldig fin high ground, både den high ground som er her, og high ground som er her oppe. Skal vi se, nå kommer de inn. Det ser ut som de har byttet litt komp her nå. Connery, de velger å gå inn med en Reinhardt. Det er en ordentlig brawly karakter som er ganske morsom. Det var jo den vi viste litt i sted også. Hvor da holder skyldet lat. Chris får et viktig pick her nå på siden. Man klarer å holde seg, altså. Ja, Baguettman får en tilbake igjen også, så det brawles. Crispy får et tilbake igjen. Da er det 3-4 her mens de brawler det ut. Jager Chris back i backlinen. Jeg ser det som de klarer å kanskje få litt overtak her inne i bygget. Og der er det faktisk Lier som går av med første teamfight. Nå begynner da prosenten å tikke oppover igjen.
Chase her på Lucion. Ganske kul karakter, begynner å chase dem inn litt tilbake her nå, holder ganske aggressivt der oppe. Det ser jo Lucio er en veldig high skill karakter også. Litt trening for å kunne wallride. Og det har også gjort en ny change her også, valgt den Roadhoggen. Det er en ganske kul karakter også, muligheten til å one-shotte. Samtidig som også har gått over til Baguettman. Nå går Junkrat bare for å legge litt fire nå ned i choken her. Prøver å komme fra hver, nei, Conrad kommer fra hver sin side her nå, prøver. Men så ser vi også at Crispy har en god del damage inne på railgunnen. Nå 100% her nå. Vi ser om han klarer å treffe den. Får den right click inn i hodet. Det er ganske mye damage. Resten av laget prøver å jage den etterpå. Det er kjempe hit. Opptreffer faktisk to på straken der. Junkraten prøver å gjøre det han kan inn i backline. Vi får også en ulti fra Moira som prøver å legge litt fire og holde Crispy oppe mens de brawler mot.
Gutter, da kan dere gå tilbake og pakke utstyret. Veldig bra jobba. Og så det vel kanskje sånn at vi fort hopper videre til neste kamp her. All right. Da vi i neste kamp her. Vi inne på Busan. Og i den kampen her så det DBK mot Eiker. Da skal vi se på DBK. Så har vi Silent Sword, Andeli, Ghost Dragon, Slowey og Hollow Rock. Inne på Eiker så har vi Minimannen, Weishukong, BJB Jower, TDC and Deadly Pants. Og ser vi her at den begynner å brawle rett på punktet her nå, begge to. Prøver å holde denne midgrounden. Brawles begge tankene i frontline nå, prøver å brawle hverandre ut. Ser du som regn begynner å bli low, Ghost Dragon begynner å bli veldig, veldig low, men de fikk healen opp der. God antenned i tillegg. Begge står egentlig på punktet her og svinger på livet. Min mann får faktisk ned Ghost Dragon i siste sekund der. Betyr også at DBK trekker litt tilbake. Som vi får dem opp her også. Eiker får litt kontroll, men det ganske jevnt på punkt her også. Får faktisk ned to stykker. Da ser det ut som det Eiker som tar første capture. Eiker velger da å holde seg på punkt her. Da det da DBK som skal få lov til å pushe inn. Så Silent Sword prøver å legge litt press på høyre her nå. Så ser vi da at Reinhardten prøver å follow up og lage litt space her. Backer da tilbake. Godt, jeg liker. Se her nå, Silent Sword prøver å komme inn fra høyre her. Se, Lucian kommer inn i backline, blir ganske greedy, men kommer seg faktisk ut igjen. Ser også begynner å bli ganske lave hele DBK. Kommer seg faktisk inn, Silent Sword blir faktisk plukket. Se her, så han deler nå på den nye heroen. Prøver å pushe inn. Vi faktisk tatt her også av Minimannen. Minimannen gjør en god jobb nå. Og ganske god damage. Så ser jo det å kjøre ned den damagen inn i choke gjør det veldig, veldig vanskelig for DBK å faktisk pushe inn. Også ser vi Minimannen også har en god ultimate her. Også hva de bruker. Begge lagene begynner faktisk å jobbe seg. Vi ser jo også at DBK har sin ulti, så blir det en liten ultimate brawl her nå. Holder fint på punkt. DBK begynner å pushe ned mot punktet her nå. Silent Sword går. Der brukes ultimaten til DBK. Skal se om de får noe value ut av det. Veikong får et på Silent Sword, mens Eiker bruker ultimate tilbake. Det brawles godt på punktet her nå. Du ser regnen svinge for harde livet. Weishukong får faktisk to stykker ned med en gang. Og da har Eiker brukt noe ultimates her heller. Så kan prøve å komme seg tilbake. Det veldig, veldig god jobb av supporten her også, som klarer å holde de levende. Det vil se, får en tilbake. Og der er det faktisk klart Eiker å holde punktet. Siste angrep her nå til DBK. Begynner å nærme seg 90. Nå må touche punktet. Ghost Dragon inn her nå. 95%. Da må han kjøpe seg om det skal rekke bort på punktet. Moira prøver å jobbe seg nedover. Ghost Dragon har ultimate også. Rekker han inn. Silent Sword bruker ultien. Og der går faktisk første map til Eiker. Ok. Der, ja. Ok. Da vi klare. Da vi på map nummer to her. Veldig vanlig at de følger den stairs opp her. Går de opp her, og så kan de velge om de går til høyre eller venstre. Og så blir som regel den første fighten vi ser nå oppe på den platåen her. Når fighten begynner å gjøre seg klar, så blir man å dra ned på punktet her og prøve å cappe det. Så som de velger... Det ser faktisk ut nå som DBK velger å gå en liten annen vei med Reaper. Ghost Dragon in front her nå, skal vi se. Da vi i gang med runde nummer to. Vi velger en litt mer brawler comp her nå mens det går inn. Reaper som vi ser på her en veldig close range karakter som har litt lifestyle og lignende. Så kommer han nærmest, gjør han veldig mye damage, men han bruker faden ganske tidlig der. Må prøve å dish ut litt damage. Teleporter inn i backline. Det ser man klarer å overleve inn der også. Får litt damage inn på punktet, men blir ganske lav. Men det bra support her nå som klarer faktisk å holde den levende. Se også Ghost Dragon her svinger godt inn. Begynner å brawle, blir veldig mye damage. Reinen får faktisk ned dem her nå. Hollow Rock prøver å trekke litt tilbake. Inn mot punktet mens de roterer fint sammen. Så står vi også på McCreen. Begge har faktisk valgt å spille en del regn i dag, ser jeg også. Treffer faktisk Lucian der. Lucian blir ganske lav. Så om de klarer en follow-up på det. Gjør ikke det. Og da ser det ut som at det første punktet går igjen til Eiker. Så kan vi...
kan vi også se litt opp til høyre her nå, at det begynner å jobbe seg opp litt i den ultimates. Vi ser på de tallene som er der, der ser du 57%, 43%. Vi begynner å nå 100, så det jo da ultimate. Nå begynner jo den å tikke på hva... DBK pusher fint opp igjen her nå, Reinen holder foran. Silent Sword prøver å ta en liten vinkel på siden her mens de pusher inn. Se jo Ghost Dragon også, så vi begge Reinen her oppe på toppen. Prøver å ta over high ground for så å gå ned på punktet. Klarer faktisk å pushe litt tilbake. Ser som Eike trekker seg litt tilbake ned i trappa her nå, mens Reinen prøver å pushe inn. Det brawles godt på toppen her. Så skal vi også kjapt underveis i det her kikke inn i hvordan det høres ut for spillerne. Skal vi faktisk høre litt på komsa her nå mens de brawler, skal vi se. Vi får til da. Silence får faktisk et viktig her nå. Klarer å fade unna. De får faktisk to stykker. Hvordan kommer det? Soldier 1, Soldier 1. Rett inn med en gang. Jeg har ikke tre heals. Ta junk. Ja, da. Jeg lyser blokkast. Herlig. Ja, vi kan gå opp. Ta top. Ja, vi kan ta sammen. Nå får vi litt innsikt i hvordan det høres ut for spillernes perspektiv. Mina, du kan bruke ult når de engager. Exalt. Eller jeg har 60. Bare vær obs på her. Her obs her. Det er DBK som har punktet enn så lenge. Ryan har ikke skjold. Ryan har ikke skjold. Senten går i DBK som klarer. Rotate bak, og så går dere på topp. Dere må gå haggren her. Haggren nå? Ja. Han er jo klart å overleve ultien her nå. Nice, herlig. Vi kan bruke chatter. Vinner. Ok, de har lyst til alt. De har lyst til alt. Dere, jeg trenger hjelp. Healer. Bruk ult, Nico. Ja, det er sinne. Vi skal snart ult. Jeg er død. Vet du hva, det går fint. Bare bygge opp i spawn fort. Da ser vi det er ganske jevnt her nå, både for DBK og Eike. Der vi er på 55-55, mens det nå er Eike som er tilbake og har punktet. Så da begynner faktisk prosenten å gå for Eike. Se om DBK klarer å få tilbake punktet. Snowy har også gått over på Tracer. Prøver å jobbe seg opp på high ground her først. Silent Sword også jobber seg inn. Du ser det blir brukt litt abilities her nå for å prøve å komme seg inn. Begynner å nærme seg 80%. Denne bruker Silent Sword inn også. Ser han å jobbe med ultimaten her, klarer han å komme seg inn i backlinen. Får en god del damage, og det har faktisk fått punkt i tillegg. Og det er kjempe damage på faktisk Silent Sword oppe på toppen. I det han ulter i tillegg, det er et kjempe comeback her av DBK. Det pusher opp igjen her også. Og da er det tilbake i DBK, vi ser prosenten begynner å tikke opp igjen. Vi hører hva han tenker. Da ser jeg, nå er det nærme. Det er faktisk ingen som sitter med den store ultimates. Det er en Murray's ultimate hos DBK, ellers er det ganske tomt. Det kan hende at min mann rekker å få ut en ultimate til de starter. Sarisol begynner å bli ganske lav, klart å fade unna. Overlevde der, du ser da DBK prøver å holde der oppe. Eike pusher ned på punktet. Og der begynner Brawl på punktet. DBK prøver seg på supporten i backline. Klarer faktisk å få ned en der, helt på slutten. Mens Ghost Dragon er og fighter inne. Begge brawler ganske på punktet her. Reinen begynner å bli ganske lav. Du ser Wukong gjør ganske mye for å få en damage. Det er også Mercyn oppe på toppen her. Klarer faktisk å få en rest, men det er kjempe hit her av Soldier. Brawling her, vi er på 99% her nå. Du ser de klarte faktisk å kappe det tilbake. Jeg vet ikke helt... Da ser vi nå at det er DBK er på 99%. Eiker jobber seg opp mot 90 her nå, så det blir nok ett touch til. Og da er det siste fight vi går inn mot. Vi ser 94, 95, 96. En av de må touche punktet for å kunne komme. Ja, nå. Ultimaten brukes. Du ser dem jobbe seg innover. De får faktisk en andre veien. Kom igjen, ta Avri! Ta Mercy! Der ser vi den brawler inn. Det er 99 fortsatt. Begge fighter som bare det på punkt. Begge prøver å holde seg levende. Der ser ut som det faktisk går litt i vei. Eiker får 1, 2, 3 stykker inn. Og der er det faktisk Eiker som går av med første map. Gratulerer til Eiker der. En jevn kamp, det er ikke mye om å gjøre her. Nei, dette var nærme. Vi ser på BJ Bjover, hva han har å by på. Oi. Det er mistet.
Skal vi se. Ok, nå står jeg her med, det trener til Eiker? Nei, det egentlig han da, så kanskje han du egentlig skal snakke med. Jeg snakker med dere begge to. Hvem er du da? Jeg Kine. Jeg en av de som startet Eiker Esport sammen med Anne. Så ja, læreren til seg tillegg da. Men egentlig bare sånn akkurat nå som må hjelpe jeg til litt. Og du treneren, hva heter du da? Jeg heter Eirik. Hvordan gikk første map for Eiker her? Nei, det gikk jo egentlig veldig bra. De spilte bra sammen, fikk de plukka de trengte, og så hadde de kontroll over pointsa. Så det var vel det som vant dem første game. Bra. Hva strategien for å ta andre poeng og så gå videre i turneringen? Bare holde seg på point og spille sammen fortsatt hele, eller resten av rundene, så kan det gå veldig bra. Ja, veldig bra. Veldig kult at dere her fra Eiker. Bakke idrettslag, stemmer ikke det? Hvor lenge har dere holdt på? Siden 2020. Så ikke så kjempelenge, men det veldig gøy da. Veldig kult dere kommer på cup. Så må dere lykke til med avgjørende poenget nå. Sånn da. Jeg orker seriøst. Skal vi se, der vi tilbake igjen. Alright, og da tenker jeg vi kjører i gang med runde nummer to. Jeg gjør det. Med mindre du skal stresse meg. Alright. Kamera inn igjen. Oi. Og da vi i gang igjen. Da vi på map nummer to. Og her så skal vi nå spille da det som et push map. Dette noe som kom med Overwatch 2. Og jeg vet ikke om vi har fortalt dere litt tidligere, men det som handler om, det jo å få pusha den roboten her. Holder spilleren seg nærme roboten, så flytter han seg med sitt lag videre. Og så prøver han da å dytte den her lengst mulig. Den som har klart å dytte den her lengst i løpet av hele gamet, vinner da gamet etter 10 minutter. Da ser vi her nå at begge lagene gjør seg klare. Kan faktisk se ut som DBK velger å gå med en liten annen strategi her. At de da kommer inn på en sånn Bastion, som ganske kult. Det jo en tankbuster, som vi kaller det. Mye, mye damage. Snowy inn på Reaper, og så har vi en Moira inn i backlinen her. Skal vi se her nå, nå kommer faktisk... Nå det Eiker som kommer først på punktet her nå, velger å gå direkte bak, mens DBK velger å holde high ground. Reinen prøver å pushe inn, det mye damage fra Miniman som kommer inn her fra siden. Ligger ned damage inn, men Silent Sword får faktisk et stort pick tilbake her nå, som holder dem ganske løpende. Du ser her nede på 100 HP, prøver å holde seg gående. Vi ser også på cooldown, og da det faktisk Eiker som kommer inn med en liten advantage her, og klarer faktisk å ta første fight. Som kan rolle litt her nå, mens vi ser da at payloaden nå pusher seg sakte, men sikkert nede. Det ser vi også inne på meter-counteren, som øverst i midten på skjermen. Det også ganske langt for da DBK kommer seg tilbake inn. Jeg tror jeg skal også da følge med litt på Silent Sword her, som da på Bastion. Som de velger å gå, det virker som de velger å gå inn på venstre her, inn mot punktet. Miniman begynner å nærme seg ulti også. Miniman har gjort mye for Eiker i dag, men det begynner å komme seg inn her nå. Blir boostet
får også en litt grann damage. Og der er den inne i turmoil, og du ser damage som går inn. Det er faktisk mot skyldet, prøver å holde seg levende. Det er like mye damage inn der også. Prøver å holde soldieren vekk fra toppen. UBC får faktisk supporten inn i backline i det de brawler på punktet. Da man gjør det, kan minimannen også tilbake med på DPS'en og Junkraten. Mye, mye damage ut her nå. Ser også ut som at de får en liten advantage her og jobber seg opp mot et par ultimates. Men da treffer her på litt over 50 meter nå, så ser vi da at det da går det over, og da får da et nytt spawn point for Eiker. Holder her ned på punktet, venter litt på roboten, for den skal flytte seg videre. Og så kommer vi da inn på en kul, lang strekke her nedover. Her ser vi at det er lange, lange sidelines for begge lag, og her møtes de da på midten. Bellene starter å brawle inn nå, mens de sakte men sikkert begynner å flytte seg mot hverandre. Ryan prøver å pushe inn ganske heftig, har med seg Mercy Invisuk. Han får faktisk noen i backland her i denne fighten. Mercy prøver å holde Reinharden levende, klarer faktisk å holde to stykker nede. Min mann får derimot to tilbake, så er det tre mot tre på punktet her mens det brawles ut. Mora ulter, kjempefin ulti inne i backland, prøver å holde laget levende. Samtidig så tar litt damage, får faktisk med seg minimann i tillegg. Og da er det kun en mot en inne i backland her. Men igjen, nei, hvis du kan gjemmer seg litt fint tilbake her. Du ser, nå så faktisk Hollow Rock. Det, og Snowy fikk også med seg TDC, så da er det faktisk DBK som har begynt å fått litt grep på kampen her nå. Da er det bare Hollow Rock som holder punktet, pusher ganske alene, må nok være litt forsiktig. Salen som får faktisk ned Soldieren inne i backline. Jeg ser Hollow Rock prøver da å holde payloaden flyttende, men det er kjempe damage som kommer inn og går fra 100 til 0. Ut at Snowy er som er igjen her nå. Vi prøver også å legge inn litt damage mens vi pusher payloaden. Det er veldig, veldig hardt chokepunkt vi skal gjennom. Det blir faktisk en kjemperest av Mercy. Får faktisk opp Hollow Rock igjen. Da er det 5 mot 5 igjen. Ghost Dragon også prøver å komme seg gjennom chokepunktet så godt de klarer seg. Vi ser også damagen som går inn. Det er mye damage fra begge sider. De prøver det de kan. Damagen går ut her nå mens de starter å brawle. Det er to stykker nede allerede for DBK. Hvis de prøver å holde på punktet så godt de kan. Tre stykker nede nå. Da er det kun to igjen. Snowy gjør det han kan for å holde seg levende. Og kun Moiran igjen nå. Og Point prøver da å komme seg tilbake. Det er ikke så lett heller. Han kommer seg tilbake til teamet og grouper opp. Nei, ikke sitter ganske bra til det nå her. Sitter da med fire ultimates. Det er også her... Kan vi også se på Soldieren her også nå. Bra med Tactical Visor rundt hjørnet her. Da er vi tilbake på den langstrekka vi så tidligere. Begge lagene pusher opp mot midten, prøver å gjøre det de kan for å ta over. Det er masse damage på tanken. Det er kjempe shatter av Ghost Dragon. Så kommer inn i backline, får med seg to stykker. Er ikke klar å trekke fint tilbake igjen. Prøver å holde seg alene til å se. Får en tilbake her nå, så det er ganske jevnt inne på punktet. Ghost Dragon blir veldig, veldig lav. De gjør det de kan, men Silas får faktisk en tilbake. Mora bruker ultin igjen for å prøve å countere til å se. Får en Hollow Rock, får en tilbake. Og der nå Vaisu bruker faktisk counter sin, men det er Ghost Dragon. Får faktisk to stykker inn igjen. Og da er det faktisk DBK som tar den fighten der, for det om Eike brukte mye ultimates. Ser vi at den pusher opp her nå også, og det er slik at DBK sitter da med en sterk ultimate nå, og Snowy jobber seg opp mot en ultimate til. Begynner å gå litt frem og tilbake her. Se om Eike rekker å få en god position her nå innen de treffer checkpunktet. Da ser jeg Moira sin damage inne i backline, begynner å jobbe seg også. Og ja, der har vi ultimaten til Bastion inn, og det er kjempe! Det er en stor triple kill til Silent Sword, og DBK tar en clean fight. Ren triple her nå, da ser vi at da er det DBK som er på good roll her nå, og begynner å pushe nedover, i det den kommer på andre strekningen. Hvis vi holder nå, da ser vi at de har valgt å holde rundt hjørnet her, mens Eiker er på vei tilbake til spawn. Og der da bikker da dem over til nye checkpunkter for DBK. Pusher de inn og ser dem er på langdistansen her. De har en soldier bak som er ganske, det er ganske god flank av soldieren her. Prøver å komme seg, de blir ganske lave også hele gjengen. Ghost Dragon prøver også å få tilbake. Det er en fin pick av Silent Sword som faktisk får ned fra Eiker. Eiker får en tilbake igjen nå, da er de 4-4 igjen på punktet. Han gjør det han kan for å holde fronten, men Hollow Rock er tilbake nå. De renser opp i backline før de pusher inn igjen. Deli også, da er det faktisk slik at det er DBK som har et lite tak på kampen her nå, og de begynner å nærme seg checkpunkt i tillegg. Og det er en stor shatter av Ghost Dragon som får to stykker nede, og da er det kun Junkraten igjen, treffer til med en flamestrike. Og da er det... Da er det faktisk DBK som er på roll her nå. Og da ser du også har tatt ledelsen. Og får pusha opp her nå, da er de på 90 meter.
Vi har da 3 minutter og 40 sekunder igjen av kampen. Begge lagene begynner å nærme seg et par ultimates. Og der har vi en ultimate fra Snowy. Prøver å jobbe seg bak. Får faktisk run ganske lav, men det blir nanobusta i tillegg. Det er en kjempefin counter. Minimann får 2 stykker inn i backline. Vesukong får enda en. Ren gjør det han kan, og der er det en kjempe recap her av Eiker. Gjør noen pusher opp her nå. Det er en ganske god vei for å komme seg tilbake. Også sies at DBK har en ganske god spawn her mens de kommer rundt hjørnet. Kong også er rundt hjørnet her nå, har Tacvisor her. Skal se om han klarer å få noe ut av den. Sniker vi så opp på balkongen her nå, skal vi se. Skal se om DBH klarer her, nå popper han nok ultimaten her. Kommer ultimaten i backline, klarer han å få noen picks her nå da. Får faktisk ned E, men der en for en i backline. Bastion er inne, og det brawles fullt. 2 for 2 inne. Det er 3 på hvert lag, og det er faktisk det. Ser ut som det kan være DBK som faktisk går av her. Snowy får kjempe til inn i backline mens de pusher forover. Og da er det faktisk DBK som tar over fighten igjen. Da er det ganske jevnt her, for de pusha. Det er en kjempeslipp her. Mens de venter nå på at Eiker skal komme ut av spawnen. Det er 3 stykker. Da har vi oss. Og så regn inn, og da er vi på en ny strekka igjen her nå. Det begynner å bli ganske viktig for å dra det her videre. Delplan sitter med en ulti. Se om de får brukt det her nå også. Det er nå det brawles. Og det er stor ulti fra Bastion. Pusher da laget tilbake. De må trekke tilbake. Eiker gjorde en god jobb, klarte å dodge den. Og der har vi Moira ultien. Prøver å pushe laget inn her nå. Du ser, prøver å få inn Mercyen også i tillegg. Mens det pushes nå oppover, og da er det tilbake i chokefoten her. Begge lagene fighter ganske jevnt her nå. Det er mye frem og tilbake. Ganske godt gjort av DBK her også. Klarer å trekke tilbake og samle seg litt før det går inn igjen. Snowy oppe på toppen. Prøver å farme litt ultimate. Se om han klarer å få ned Junkraden i backline. Det er ikke bare det heller. Kan at han blir sittende litt ute av position? Gjør faktisk det. Gjør det ganske hardt for, men Silent Sword er fortsatt tilbake, og det er mye damage. Klarer å komme seg ut. 10 sekunder, du ser Junkraten er ganske lav. Klarer å få ned her nå, det er 2 stykker nede nå. Det betyr at de må faktisk trekke tilbake, men det skal sies at Eike sitter nå med 3 store ultimates. Og da skal jeg bare også informere kjapt, Thomas, om at vi starter i gang med en annen kamp i tillegg, som vi kommer til å bytte over til med en gang den andre kampen er ferdig. Og det er da kampen mellom DBK Esport 2 og vinneren fra første kamp, som er Lier IL Hotshots, som også nå er akkurat startet, som vi kommer til å komme over til etter hvert. Men da har vi hoppet tilbake igjen. Vi er 1 minutt igjen her nå, og vi ser nå at DBK har faktisk fått en kjempefight her nå. De brukte en del ultimates, så det er nå det gjelder. Det kan være at det kan snowball seg tilbake Eiker, ellers så ser det ut som det er DBK som er i leaden her nå. Vesu er ute på høyresiden her, prøver å få litt damage inn også, men det må være litt forsiktig. Minimann får faktisk en kjempe pick her nå på Silent Sword. Det betyr at det er 5-4, har litt advantage. Han prøver å komme seg rundt i backland og kanskje få ned en support i tillegg. Se Mercy flyr opp, men de har faktisk allerede angrepet. Prøver å få inn supporten her i backland. Hollow Rock holder seg også ganske levende. Det gjør også Mercy ganske hardt også, bare for å prøve å holde det punktet så lenge som mulig. Vi snakker da 20 sekunder igjen før vi begynner å rulles inn i overtime, og der er det faktisk Eiker som tar tilbake kontroll på payloaden. Det skal faktisk sies nå også da at nå begynner vi å nærme oss overtime. Det er 10 sekunder igjen, og da er det slik at da må Eiker pushe den her hele veien inn, slik at du kommer på mer enn 116 meter som du ser der oppe. De har en del ultimates å jobbe med, men alt DBK trenger å gjøre nå er å vinne én teamfight. Og da er de fortsatt inne i den turneringen her. Andeli begynner å jobbe seg på en ultimate. Silent Sword også begynner å ha ganske nærme en ultimate her på Bastion også. Du ser på 90% nå, 91. Det er noe det gjelder. Det handler om å prøve å holde seg rolig. Det er god damage inn her nå. Pusher ned shieldet ganske hardt. Du ser den bruker en del ultimates, og det er første plukk her nå på siden. Og han bruker da ultimaten. Det ser man klarer å pushe litt til siden. Gjør det, legger han faktisk direkte inne på payloaden. Og det er 2 stykker nede! I det Wacom faktisk kommer med et pick tilbake. Brawlers harde livet her. Silent Sword får 3 stykker inne. Og da er det kun regn igjen, og da er det faktisk DBK som går av, og da er vi faktisk inne i 1-1. Fantastisk jobb å ha DBK her, og hente seg inn på den måten her. Så da er det bare en kjapp oppdatering da fra den andre kampen vi pratet om, som ligger foreløpig da. Ja. Så ligger laget DBK leder foreløpig. Med å ha 75% overtakelse på første punkt overfor Lier. Men Lier tok akkurat tilbake punktet i første runde. Da har vi 1-1 her også. Skal vi se om vi kan kjøre. Da kjører vi opp siste her nå. Så
her nå, så kan jeg også bare kommentere på det. Jeg vet ikke om vi får noe opp sånn i mellomtiden mens vi venter. Kan vi kanskje få opp den kampen her også? Der ser du som det i den andre kampen, så det DBK her nå. DBK Lier, yes. Det DBK som holder punktet, det ligger på 80%, mens Lier ligger på 30%. Men det DBK som har tatt tilbake punktet her. Det blir å nærme seg opp mot 90. Holder godt her nå, DBK. På 90%. 91. Lier må virkelig pushe inn for å komme og ta over punktet her nå. Ser vi det DBK som de røde, og Lier de blå. Hvis vi, ja, der vi ser på, ja. Herlig. Nå må Lier inn på punktet for å ha mulighet til å kapre tilbake. Og nå går overtimen over, og da ser det ut som DBK tar første runde i første kamp i denne. Så, gratulerer til DBK der. Og hver av disse kontrollrundene, som det heter kontrollpunkt, så det tre førstemann til best av tre som vi skal frem til for å få en vinner av første kamp. Så her vi på neste runde. Nå tror jeg vi skal hoppe tilbake til den andre kampen. Da vi på her nå. Så hopper vi tilbake hit igjen senere. Så kan vi høre det fra publikum. Her det 1-1, og det siste map det jobber inn i her nå. Og da det da, her nå ser vi på DBK, som de blå, mot Eiker, yes. Som de røde. Og DBK har satt seg fint oppe på highground her, legger mye damage ned. Prøver å holde Eiker inne i chokepunktet her. Eiker gjør det de kan for å komme seg rundt, gjør dem. Det ganske hardt gjør nå. Ghost Dragon inne på siden her nå. Prøver kontestepunkt, men jobber seg opp på highground også i samme slengen. Min mann blir ganske lav inne i backland her. Går, klarer faktisk å overleve. Se hvor mye damage min mann gjør oppe på toppen der. Det så mye damage. Men jobber med Silent Sword tilbake igjen også. Legger ned. Det mye damage fra begge lagene her, mens de fighter inn mot chokepunktet her. BBK inn her nå, prøver å holde. Andeli prøver å komme seg opp. Klarte akkurat å komme, men det en fin flank her også av Reaperen, så prøver å komme seg inn. Miniman får et plukk. Visukong også på Reaperen inn i backlinen. Prøver å få litt damage inn. Blir veldig lav, men kommer seg akkurat ut, og der får et kjempe stort pick der. Bastion får faktisk tilbake. Andeli får en rest i tillegg. Det betyr at det ganske jevnt på punktet her. Andeli gjør det han kan, og Silent Sword i samme slengen. Samsung er nærmest av ulti her også, men blir faktisk plukket helt på slutten. Og da ser vi her at det en stor ulti her av Miniman nå, og da det Eiker som tar setter i gang godt her nå, og tar fullt kontroll på payloaden. Begynner de da å nærme seg det punktet her nå, så får de et nytt respawn point, og litt ekstra tid. Skal vi se, da det, skal vi se om DBK rekker henne her, begynner å nærme seg checkpunktet her nå, det ikke mange meter det snakk om igjen. 3, 2, 1, og de klarer faktisk å holde den akkurat, og der den over. Og da det faktisk Eiker har fått nytt checkpunkt, og da vi på andre delen av mappet. Holorock pleier å holde på siden her nå. Silent Sword på toppen får en god view ned her nå. Kan du se, den tar veldig mye damage også. Vi ser også her at det jo prøver å komme seg ned på siden her nå. Det god damage inn, og det kjempe damage med kjempestor shatter i tillegg. Stort pilt her av DBK, så får en fin clean take tilbake. Og bra retake her av DBK. Da det på 4 minutter 20, og da det Eiker som må inn og resette. Sånn skal gjøre noe annet. Kjapp oppdatering der for andre kampen med mellom DBK og Lier Hotshots. Der det DBK som foreløpig ligger an til å ta et nytt poeng, eller ta andre runde i første kamp. Det nå på 80% med å holde punktet. Og da ser jeg her nå Snowy kommer inn med en Techvisor. Se om han klarer å finne noen vinkler nå. Vil få ned skilde først, tenker jeg. Der det nede, men det mye damage tilbake. Jeg skal se, han popper Techvisoren. Får mye damage inn i backline. Det er stort, men det en Immortality Field som faktisk redder hele laget. Ghost Dragon får dem ganske lave da. Det betyr at de ganske lave i hele laget. Salusov klarer å ha en fin follow-up, mens Reinhams veldig lave. Der får de faktisk ned to stykker. Og der tar faktisk DBK første runde i den andre kampen. DBK mot Lier Hotshots. Se her nå, ser ut som DBK har finnet foten her nå. Klart å sette seg opp på defense på det punktet her, og klarer å rotere ultimatene veldig bra også. Silent Sword nå får enda et pick her nå. Det blir litt stalling da fra Eiker, som gjør det litt hardt for å komme ut. Ganske god distanse, men det virker som de har finnet en god taktikk her nå, DBK. Eiker
prøver å jobbe ut. De har en del ultimates å jobbe med, Eiker også. Det skal faktisk sies. Vi ser der oppe at de har nesten 3-4 ultimates. Deadly Pants kjører min man kommer, men det er faktisk Silent som bruker ultimaten først. Skal vi se hva han kommer med. Klarer å beite de rundt. Der, god zoning her av Silent. Der, se damagen også. På Bastion ser at Mercyen er der nede, venter på at den skal komme ut. Legger litt damage på siden også, mens i det den trekker tilbake. Ja, DBG har gjort en god jobb her og prøver å holde. Hvis vi kommer på veldig to stor ulti faktisk tilbake, får to stykker, det betyr at da må DBK trekke litt. Da er det kun tre stykker, og det er jo slik at DBK har en mye lengre spawntimer. De må spawne mye lengre bak. Da ser vi også Holo bruker ultien her nå for å prøve å holde dem sammen med Sancho for å kjøre ned Reinhardt og trekke den tilbake. Ganske bra bruk av ultimate her av DBK for å holde dem, men det kommer en god ulti tilbake. Får faktisk Ghost ganske lav, da ligger det begge på veldig, veldig lite hoppe, men klarer faktisk å overleve. Da er det Eiker som skal prøve å pushe opp payloaden en gang til. Kommer opp her nå. Begynner å nærme seg. Silent Sword går inn i turret form mens han prøver å pushe i, men blir faktisk tatt av Vesu. Vesu holder da tilbake. Og der er en kjempeshatter også. Eiker som klarer å holde, gå forbi. Og går faktisk direkte forbi Reinhardten. Og da tar en fin clean-up her av backline. Og da er det Eiker som er tilbake på payloaden. Se, de jobber her. Karten skal jo opp her, som vi ser. Og inn mot det punktet her. Jo lengre karten kommer opp, jo lengre respawn-timer er det for Eiker. Det vil også, nå ser vi Drammen komme rundt hjørnet her nå. Prøver å få litt damage, få spredt seg litt rundt her. Gjør seg inn på siden. Også på siden her nå. Se om vi klarer. Slaggen også inne. Er fint å brawler her nå. Det er stort. Får to stykker ned med en gang. Får faktisk den tilbake i Vesu. Det betyr at der kan det faktisk brawles på punktet her. Stor S her av Mercyen i tillegg, som klarer å holde dem løpende. Men du ser også at Reaperen prøver å holde seg tilbake. Blir healet ganske bra, Mercyen. Mercyen har det hardt også å prøve å overleve der og blir faktisk fanget inn i hjørnet. Det er bra push så langt, men det er et kjempebra retake her av DBK. Da begynner vi å nærme oss på siste minutt her nå, 50 sekunder. Det er også DBK som sitter nå med to ultimates. Et fra Silent Sword, en fra Snowy. Med en Tech Visor. Det blir hardt for Eiker her å jobbe seg opp den bakken her og komme inn. Og der hører vi ultien fra Silent Sword. Prøver å legge litt cover fire som dere ser her. God damage, men Snowy får også et pick her i backlinen. Bruker Tech-Wiseren på backlinen. Ser også Deadly også prøver å komme seg rundt. Det er god damage her nå. Da får de et veldig, veldig viktig. To stykker nede her nå av DBK. Det ser faktisk ut som det er DBK som klarer å holde den fighten her nå med 20 sekunder igjen på klokka. God stemning i salen, det. Hører deg god støtte på DBK her nå. Det er 13 sekunder igjen i den plukker inn. Det er ganske langt til payload nå, men jeg vet ikke helt om de rekker. Jeg tror det blir en teleport her fra Reaperen som kommer til å prøve å komme seg. Han har faktisk ultimate i tillegg, men det er ikke lett å komme seg opp på denne grunnen. Det er stort pick her nå av Silent Sword. Det er to stykker, det er ett sekund igjen. Rekker de bort på payloaden? Gjør akkurat ikke det, og der er det faktisk DBK som går videre. Det var bare tull, det gjør de ikke. De klarte så langt inne på mappet. Nå er det jo fullt mulig for Eiker selvfølgelig. Komme tilbake, nå må jo de klare den distansen. Ja, det var jevnt opp den bakken der. Skal vi se, da er det jo så langt de må klare å pushe payloaden. Det er ganske hardt også å komme rundt den chokepunktet her. Vi ser om de velger noe annet også. Jeg synes den nye kompen de har kjørt her også med Bastion er ganske kul. Veldig, veldig mye damage på Reinhardten. Bastion og Junkrat. Så ser vi da, da venter vi også med game nummer to her, før vi hopper over der også. Ok, har vi noen DBK-supportere her i kveld? Ja, herlig! Ja, men Eiker da, er dere her? Ja, supert! Herlig! Ja, nå avventer vi da med den andre kampen, som sagt, mellom Lier og DBK. Herlig å høre! Nydelig! Yes! Og det er nå det gjelder. Det er 10 sekunder til runden starter. Får de payloaden hele veien opp dit nå, så er det DBK som går av. Klarer Eiker å holde den, så er det de som faktisk går videre. Det var de velger her, og de velger samme komp begge to. Det virker som det har fungert ganske bra. Skal se om damen først kommer seg rundt det chokepunktet her nå. Ser også Eiker velger å holde en god highground her oppe. DBK pusher inn, og payloaden er i gang. Det blir ganske raden, de klarer å komme seg ganske greit rundt det chokepunktet. Sangsor blir ganske lav han også, i det han kommer rundt hjørnet her. Det er godt press oppe på high ground. Du ser begge prøver å gjøre så mye damage de klarer oppe.
Perlingsvart venter fortsatt litt med Fredmonden sin, mens DBK, nei, Eiker blir ganske lav på toppen her nå. Gold får ned en med Vissel, får en tilbake. Der det faktisk en for en. Og så er det opp, og faktisk med Reinhardt ned fra high ground. Det skog, men han klarer faktisk å holde seg leve. Reinhardt holder akkurat på å dø og klarer å overleve, men blir faktisk tatt der, men blir resta igjen. Så Eiker klarer å holde seg inn i fighten, mens DBK gjør det de kan for å holde. Polarock også prøver å gjøre dem, kan for å damage opp på toppen av dem. Det ikke lett å komme igjennom den high ground, spesielt ikke når det en rei som står og slår tilbake. Men det skal også sies at det, mens det her skjer, så er faktisk DBK som klarer å fortsette å pitte payloaden. Mercy prøvde å komme på den rest der, og der ser det ut som Mercy ble faktisk plukket av. Der er det Polarock som må pushe tilbake. En bra første push her av DBK. Og så klarte da Eiker å holde igjen rett under brua her. 2 minutter og 40 sekunder igjen i det de jobber seg ut. De begynner å få et par ultimates på begge sider her. Desu på Bastion begynner å få en ultimate han også. Han velger å bruke den også. Det er ikke lett for DBK å komme inn her. Skal se om de velger noen ny vinkel for å komme inn. Begge regner blåle inne på DK-kanten her. Oi, Miniman blir veldig, veldig lav på. Men Andrele klarer også å få rest her på Snowy, så får han opp. Det betyr at de er 5 mot 5 i det de går rundt hjørnet her. Kong også prøver å holde pressen nede i høyre når de jobber seg opp. Og der ser du DBK pusher inn i det de gjør det. Ulte faktisk leser ut tilbake. Jeg skal se om det særlig får faktisk ned en. Det betyr at det er 4 mot 5, mens de brawler her på punktet. Ghost får faktisk 2 stykker. Det betyr at DBK tar ledningen sakte men sikkert. Og det er kjempefight av DBK. Jeg ikke prøver å gjøre det. De kan bare holde seg litt på punktet og ståle om. Det er faktisk DBK som går av med den fighten her nå. Og der er den. Da ser jeg at de begynner å pushe seg inn mot punktet her nå. Med 1 minutt og 45 sekunder igjen på klokka. Altså det er nå folkens må heie på laget sitt. Det er jo... Det er nå det gjelder. Dette er siste runde i hele kampen, så hei på de dere støtter. La dem høre dere. Og husk på at de har hodetelefonen på, så dere må rope ekstra høyt for at de skal høre dere. Ja, se Reiner kommer inn med prøver å ha en kjapte klær også. Skal se om han finner noen inn på siden. Goldstreken er også der. Kjempe-kjappingen der nå! Eiker kommer kjempebra tilbake, klarer å pushe inn. Får faktisk 2 stykker, 3 stykker. Men de brawler inn her nå for harde livet. Deadly Pass på H med en i tillegg. Bastion blir faktisk det, rett og slett tilbake. Særlig så prøver å tråkke litt tilbake. Den er ganske 3 som Bastion, og der er det et kjempe-retake av Eiker. Fantastisk jobb av Eiker der. Da er DBK 1 minutt på klokka, i det de skal prøve å komme seg rundt det hjørnet her. Det er tøft rundt disse trange hjørnene, Thomas. Det er det. Det er store choke points som skal prøve å komme igjennom. Og så må du også prøve å vente på hele laget. Det er noe det gjelder. Klarer de å få det inn til det checkpunktet her nå, så får de litt ekstra tid. Det er noe det gjelder for dem. De er nede på 40 sekunder igjen. I det de jobber seg rundt her nå. Dolly står med Tackweiser. Prøver å få ned skyldet. Fikk ned skyldet her nå. Der popper Tackweiser. Skal se om han får noe ut av det. Legger en god del damage på Reinhardsen, mens han gjør det ganske lov. Finner noen i backland her. Går veldig offensivt inn her nå, ja. Hele laget er ganske lav. De holder seg på sånn levende. Ja da! Det er stor damage her. DBK gjør det de kan. Alle er en, men det er ingen som dør. Det er for den første. Og de begynner å nærme seg andre her på Mercy. Mercy er også en, og der er andre. Oi, ja. Det er en nydelig push her. DBK drar den akkurat over mållinja, og nå skal vi da se, der er det 2 minutter 40, og du skal få den opp til det lysende punktet her nå. Det er ikke lange veien igjen nå, så må vi se da, om de har det som trengs for å komme seg hele veien. Det handler om Eiker også klarer å etablere et lite forsvar her. Skjønns dere begynner å holde på punktet her. Eiker har high grounden her. Må også prøve å komme inn, se min mann er ganske lav. Reinhardt prøver å få litt damage inn foran. Bastion gjør det, kan i tillegg. Han får faktisk det kjempefitt tilbake her nå på DBK. Mens de pusher inn, der er det 4 mot 5 enn så lenge. Det brawles hardt inne på punktet her nå. Du ser Reinhardt svinger på harde livet mot Ghost. Får også en chatter, og der er en stor ulti av Eiker i tillegg som klarer å holde. Men payloaden sniker seg faktisk sakte, men sikkert inn mot punktet her nå. Og der er det faktisk Eiker som klarer å få litt kontroll på punktet rett før spawnpunktet. Da har Eiker klart det på siste her nå. Da må de vinne hver fight for å klare, og jeg snakker kanskje 2 til 3 fights før det er over. Sirensword ligger med en god ulti, det samme med Eiker, så det er ganske even her. Eiker har jo high ground da, som vi ser, de får litt fint view, mens DBK må da jobbe seg opp bakken her for å klare å ta. Men det er også slik at Sirensword, når vi ser litt på han her også, der legger han en cover fire, så det er en ultimate. Skal vi se om han får dratt det, men han går og gjør det, trekker tilbake, det er stort! Treffer da! Du ser Mercy der nede på en, da får faktisk den store her. Mercy rekker kanskje å reste tilbake, gjør det, men det er fortsatt en god battle her inne.
Ghostwagon gjør det han kan, blir faktisk plukket ned han også. Andrelli prøver å holde den inne, får han av en rest. Han gjør faktisk det som betyr at Ghostwagon oppe I fighten igjen. Prøver å gjøre det en kamer som holder inn på punkt her nå. Charger inn tilbake for å få en Vegetal. Får faktisk Munchen I backline I tillegg. Hvis de får brawler inn her nå. Det ser ut som DBK trekker litt tilbake. De har fortsatt ett minutt. Det en teamfight å stå på her. Og et kjempebra hold her, Eiker også. Vi ned på 45 sekunder nå. Snowy sitter med en ultimate. Vet du, Kong kommer nok til å komme en ultimate også. Mens de holder seg her oppe nå. Det nå det gjelder. Skal se hva de velger å gjøre. Snowy kommer inn på siden. Nok boosta. Og der ser de akkurat samme med backen der. Altså. Det så mye damage ned på punktet mens de prøver å komme seg rundt hjørnet. Det så opp inn på bakken. Det en stor flank av Snowy som faktisk får med seg tre stykker, men blir plukket tilbake. Det fire mot tre. Vi ser hva han kan, om det kommer seg rundt hjørnet av Farnesvold, også prøver å få en god damage her på punktet. Holder på med en kjempe stor flik her inne, men det brenner ned Reinharden. Og da ser du som det faktisk det DBK som klarer å dra payloaden over linja. Siste sekund her, vi på 5 sekunder igjen. Vi ser Lucian inne og toucher, prøver å stole her. Det skal jo si at Eiker har mye lengre spå på, klarer å få ned Lucian hurtig. Han klarer å silence inn. Junkrat Newer, der kan prøve å komme seg inn på punkt, men det ser ut som det DBK som drar den over linja. Der. Har vi en avgjørelse, folkens. Der var det DBK som dro inn, og da setter vi over til dere andre som skal til å spille. Dere klare, så starter vi om 30 sekunder, hvis jeg kan få tommel opp fra begge trenerne. Jeg må jo bare si også for en kjempe runde her av begge lag. Så hvis begge trenerne for de neste lagene kan gi meg en tommel opp så fort dere klare. Og da det premieutdeling for Eikelaget. For en god stemning blant publikum. Det, kan ikke vi få fram spillerne? Skal vi høre om det like god stemning blant dem? Det håper jeg det DBK Eiker, kan dere ta plass foran på podiet her oppe? Så kan dere pakke utstyr og ordne etterpå. DBK, Eiker, vi venter på dere her fremme. Nei, dere hører ingenting. Hvis DBK og Eiker kommer frem på podiet her, så rydder dere og logger ut og alt sånt etterpå. Ja, takk. Vi kan gjerne ha med trenere og lagledere og sånn også, altså. Ok, skal vi begynne hos DBK da? Det god stemning I laget? Ja, jeg ville sett det. Hadde dere en plan for dagen? Jeg vet ikke helt. Kanskje en plan om å vinne? Ja, dere gjorde det I hvert fall veldig spennende. Det var veldig jevnt. Eiker, har det vært bra? Ja. Det bra. Første gang på Kepp, eller? Ja, det gikk helt greit. Det var skikkelig gode, og det var veldig jevnt. Og for en stemning blant publikum. Det morsomt med e-sport, eller? Ok. Da det sånn at siden DBK gikk av med seieren, så skal dere få lov å takke for kampen til Eiker. Og hvis dere går bort, tar en liten handshake og tar en liten kjapp prat om gamet, så får dere applaus fra publikum imens. Ok?
Eiker må stå igjen, dere skal få premie. DBK, de videre I turneringen, så de kan få gå og ordne utstyret sitt. Og så hvis Eiker sammen med lagleder kanskje tar plass på podiet, så skal dere få premie, og vi kan ta bilde og sånn. Ok, så Eiker, da får dere altså en medalje. Dere får et handlenett til å ha headset, mus og tastatur I, og en plakat til å henge på rommet. Og skikkelig applaus fra publikum! Veldig bra. Så det sånn at det jo ikke siste gang det blir Lier I e-sport cup, så plutselig så det Eiker som tar seieren en annen gang. Takk for at dere kom, Eiker. Veldig bra. Alright, da vi inn I et nytt game. Dette jo nå runde to. De spilte en runde mens vi så på den forrige kampen. På de blå her nå, så det jo da... Jeg det går litt. Det står jo feil på... Vent da, skal jeg bare holde. Den motsatt? Ja. Da det bare for å snu den her. Alright, da vi I gang. Og da har vi da Lier på de blå. Og der har vi Kokolade, Not a Bird, Real Color, Gump og Shadow Dragon, som I teten her for Lier akkurat nå. Og på andre siden så har vi DBK. Det da DB Ketup, Baby Blue, Mighty Beast, Username og Hecro. Yes, får vi se da hva disse spillerne har I forventning til hverandre. Da vi se. Alright, og da vi I gang her nå. Det jo da faktisk DBK som gikk av med første map. Mens de da jobber seg inn mot punktet her. De velger å kjøre en sånn reinkomp her inne mens de brawler inn mot punktet. Det Shadow Dragon prøver å holde her nå. Men de kjører inn tilbake til charge it. Den kjøper for sleep inn I backline her også. Skal de ha damage til å follow up. Shadow Dragon blir ganske lav, nede på 60-70. Nå kommer seg faktisk ut der. Jeg klarer litt grann her nå. Ha en liten reset på computeren etterpå. Alright, ja, men da kjører vi uten lid. Mighty Beast også på vei opp her. Pusher fint opp på venstre. Får faktisk med seg en på veien. Shadow Dragon prøver å pushe litt tilbake. Fokolade I tillegg på McQueen. Da kan vi kjapt bare nevne det også, men dette push-mappet-formatet så handler det om å okkupere denne roboten for å dytte sin vegg lengst mulig mot motstanderens side. Det de kjemper om, og det kan du se på indikatoren her på toppen I midten av skjermen. Teksten indikerer at det røde laget, altså DBK, og den blå indikerer for Lier. Shadow Dragon blir plukket her på siden. Ikke helt å få se Real Color også bli ganske lav. Da ser det ut som det DBK som har fått et lite godt moment her I starten. Skal det holde ganske greit. Så det jo som sagt da også slik også at laget må okkupere og nå visse punkter her. Da ser vi hvis DBK når dette punktet her, så får de også en raskere måte å komme tilbake til roboten. Så, det noen som heier på DBK her? Mighty Beast! Bra! Det noen Lier-fans her? I Lier så håper jeg I hvert fall det. Skal prøve å holde meg objektiv, men
Så da det DBK som har en lite ledelse her nå. De sitter da med 3-4 ultimates nå, mens Lier da sitter med 3. Vi kan jo se her nå på Real Color, som på Dunklatten. Han får noe verdi ut av det her nå. Gjemmer seg inn i hjørnet. Skal se om han bruker det. Riptiren ute. Skal se om han finner noen her på siden av. Holder seg inne på veggen. Venter litt grann. Venter ganske. Og får da ned i Mortality Field til Baptiste. Baptiste er ganske lav, men blir faktisk helt opp igjen. Han jobber inn igjen og prøver å hjelpe Moiran, slik at duosuppen inne i hjørnet overlever. Den går altså tatt mot Reinhardt, og det vanskelig å fighte mot Reinhardt inne i en slik showpunkt. Da det faktisk DBK som har et godt moment her nå, mens de pusher inn. Fyser ned på Reinhardt, prøver å pushe frem. Jeg ser også at Shadow Dragon har valgt å gå over til bål, så blir det nærmere. Kokolader på, faktisk ultimaten, prøver å få inn litt damage, treffer faktisk et par. Får det mye lavere, du ser Reaperen inne i backline, prøver å skape litt havoc, og så pusher den ganske greit bak. Det begynner å nærme seg siste punktet her nå, så vi må faktisk pushe inn, blir faktisk plukket. Her er tre stykker som er nede allerede. Blir også en bob på punktet, bål gjør det han kan for å bli tatt, men blir faktisk kjørt inn her nå, så er vi på 3-2-1, og der går faktisk seieren over til DBK. Ja, første poenget. Første runden. Da faktisk seieren som går over. Vi spilte det her. Jeg beklager. Da var det DBK fikk et god roll der og kjørte egentlig ganske fint gjennom hele. Og da blir det vanskelig å komme tilbake når motstander har så mange ultimates i tillegg. Se her da, der kjempe. Alright, da skal vi hoppe videre. Jeg skal bare ta en hurtig liten restart her også, mens vi hopper videre. Ok, da må vi få DBK og Lier hotshots fram på podiet. Dere kan gjerne pakke etterpå, folkens. Så hvis dere kommer fram og tar imot hyllest og applaus, premier skal dere få. DBK, vær så god. Dere kan få ta plass her. Lier hotshots, kommer dere fram? Ok. Skal vi starte med en skikkelig applaus til DBK og Lier, folkens? Herlig. Lier, gutta. Har det vært gøy? Ja, veldig. Men i dag var DBK litt for gode. Ja. Dere får bare øve litt mer, så slår dere dem kanskje i neste runde. Tror du det, Tobias? Ja. Hva skulle dere gjort annerledes? Vi skulle kanskje ha spilt en litt annen. Så DBK, det er bare å frykte Lier neste gang. Men dere skal få lov å spille kamp litt senere. Spilt dere videre i turneringa. Fornøyd med det, eller? Ja, jeg er veldig fornøyd. Det er laget som jobber sammen og bra. Enig. Har dere spilt lenge sammen som et lag, eller? Vi har spilt sammen rundt september. Men vi har to folk da fra A-laget. Så vi er relativt nye, men har spilt mye.
Ok, men da gjør vi det sånn at DBK, siden dere gikk videre nå, så kan dere få gå bort til Lier-spillerne, ta en handshake, prate kjapt om kampen og takke for kampen, mens dere får applaus fra publikum. Veldig bra jobba, DBK. Dere skal få gjøre dere klare til å spille mer senere. Og så er det sånn at disse flotte Lier-spillerne, de skal få med seg medalje, et handlenett til å ha mus og headset og tastatur i, og selvfølgelig en plakat til å henge på veggen på rommet. Så da, mens jeg deler ut premier, så må dere applaudere de flotte spillerne fra Lier. Der gikk lyset. Du var litt tidlig ute, Vegard. Vi må liksom ha en siste applaus og et lagbilde her, vet du. Det går bra. Dere står her. Ok, en kjempeapplaus til Lier, folkens. Lier Hotshots! Veldig, veldig bra. Det virker som om kanskje disse folk har klart å hente inn litt tid. Men Thomas og Stian, hvordan ligger dere an i programmet? Da kan dere gå ned, gutter. Tusen takk. Jeg tipper det er tid til å gå i kiosken i mellomtida uansett. Ja, da er vi snart klare for kamp 8 i programmet. Det er DBK Esport 1. Mot vinner av kamp 4, som var Overwatch 3 Nemesis fra Lier. Så hvis de gjør seg klare på scene 1 nå, så er vi klar til 15-5. Picture my first trip that's sponsored by my space users trying to pivot it ain't on us cause it's in us with my brothers not quite Jonas we've been soldiers since beginning fuel by all this death so let's live a life most call success not civilized or respected give it life pay won't reflect it get it right they won't finesse this not my first rodeo been buckled in it drove me though I'm coast to coast we burn the flow and fast on brakes I lost my bros down in Calabasas That lifestyle, it got them chasing caskets. And you wonder why I'm never going back again. Yeah, back again. Calabasas is calling me. Calabasas is calling me. Calabasas is calling me. Ok, nå står jeg her med Max fra vårt eget Lier Nemesis. Kan du fortelle litt om laget ditt? Ja, dette er der Nemesis. Vi har spilt sammen en god del år nå. Vi føler oss veldig forberedt. Vi har spilt denne turneringen 2 andre ganger i hvert fall. Vi har vunnet begge. Så vi har jo kommet hit for å få den tredje seieren. Ja, så pass på DBK. Det er det alt jeg sier.
vet at dette altså første laget til DBK, vi skal kalle det, de som har spilt i den øverste ligaen I seriespillet. Så dere skal nok vente litt motstand her. Hva strategien for å vinne denne cupen også? Ja, strategien vår, så å si, å ha det gøy. Vi har ikke lagt opp noe ordentlig plan, men ja, vi har jo kommet for å stille vårt beste, og det jo egentlig det som har noe å si. Så. Ja, men det høres veldig bra ut. Ha det gøy. Lykke til. Skal vi ta en prat med DBK. Ok, står jeg her med trener for DBK, det 1? Ja, det det. Det DBK 1. Fortell litt om laget ditt, har du spilt sammen lenge? De har spilt sammen en god stund, men ja, de sliter fortsatt litt. Vi har øvet, vi har øvet ganske mye på forskjellige ting, så jeg tror de klare. Du tror de klare, ja. Men jeg hører litt sånn nervositet her nå. Du spent på hvordan det skal gå mot Nemesis, som ja, hadde øvd sammen, spilt sammen I mange, mange år, hørtes du som? Ja, jeg har spilt mot dem selv. De er tøffe. Men jeg håper gutta mine greier å gi litt motstand I alle fall. Ingenting umulig. De begynner å bli litt sånn veteraner, og det kan fort slå tilbake mot noen unge, friske sjeler på DBK her. Ja, det kan fort det. Men DBK har den! Godt med supportere I salen her, ja, det veldig bra. Men du, lykke til med kampen, så vi håper dere har det gøy dere også. Ja, tusen hjertelig. All right, people. Da skal vi straks sette I gang med neste runde. Bare har et par små tekniske problemer blant ene laget, men det går fint. Neste kampen da Lier OV3
Nemesis mot DBK 1. Og det var noe, var det noe DBK, eller var det Lier som jublet høyest? Herlig. Det er godt å høre at det er engasjement i publikum her. Ok. Nei, så om et par øyeblikk så skal vi nok få satt i gang kampen her, og nå har vi klart å hente oss inn på tidsskjemaet igjen, selv etter tekniske problemer, så det er flott. Så vi kan ta en kjapp gjennomgang av spillerne. Som dere ser på skjermen foran dere nå, så har vi på DBK, så har vi Fragly, Evil, O1D2I3N4. Har ingen bedre måte å uttale det på. Det kan hende at dette er en eller annen sånn meme eller noe teknisk som egentlig jeg skulle forstå, men dessverre er jeg blitt for gammel for det. Så har vi Pandy Lady, Poppy Moria og Waifu Obama. Og så har vi over på Nemesis sin side. Så har vi Chris med sin flotte pose. Crispy, Delta, Ogympisk og Slick. Så, nå er jeg veldig klar for å høre et oppgjør her mellom Drammen og Lier. Så nå håper jeg supporterne er til stede og heier på sine representative lag. Og gir oss en skikkelig stemning her i salen. Så, i løpet av et par minutter nå så tenker jeg vi får satt i gang. Alt er klart, fikk jeg høre nå. Så da kjører vi rett og slett rett i gang. Yes, da er vi rett i gang. Og som sagt, nå har vi introdusert spillerne. Og så er det ikke mer å si enn lykke til begge lag. Og la Thomas sin fantastiske rap battle fortsette gjennom dagen. Over til deg, Thomas. Ja, så jeg tenkte vi kan snakke litt hurtig om mappa her da. Dette mappa er jo et ganske tight map. Du ser at det er ikke så mye space de har å jobbe med. Så det er mye heroes her som gjør mye damage i disse chokepunksene. Det vi kommer til å se mest sannsynlig er at begge lagene kommer opp, og så kommer de ut på platåen her, og der skal vi pause. Der får vi en pause. Yes, da møtte vi på noen tekniske problemer igjen, så da bare venter vi tilbake til de har fått løst det. Det var bra spillerne sa ifra. Ja, det hjelper ikke å skrive i chatten, si. Dere må nesten kontakte oss direkte, for vi er i vår egen verden. Ja, men det er bra. Så. Men som Thomas snakket om, da, så er jo dette her et map hvor vi som tidligere i dag har også sett hvor det handler om kontroll. Å kontrollere et punkt midt på kartet. Og måten man kontrollerer det på er å erobre det rett og slett som et helt lag. Og få timeren oppe i midten der. Så har vi et hjul som kommer til å gå mot rødt eller blått, som gjør som indikerer da hvilket lag som har kontroll. Og det handler om å komme til 100%, og for det blå laget, DBK, så er det på venstre, eller nå sitter jeg imot så dere, men på den blå siden så er det DBK, og på den røde siden så er det Lier. Sånn kan dere også eller enklere se hvilken indikasjon det er for hvem som leder. Og til andre publikum som ikke kanskje kjenner til Overwatch så veldig godt, så kan man også følge med mest øverst her med å se hvilke spillere som eventuelt, eller hvilke lag som er i teten, ved å også se på fargene, på de representative fargene, og se liksom om de er grå ut eller ikke. For da indikerer de at da er de tatt ut av spillet foreløpig, og hvem som har overtaket. Samt prosenten i midten av skjermen. Så hvordan ser det ut sånn? Hadde vi en disconnect? Var det det som var tingen, Thomas? Jeg er litt usikker hva om jeg gjetter. Ser ut som Ogympisk er offline per nå, og da får vi bare vente at det er en spiller som vi mangler. Og der har vi thumbs up, og da setter vi i gang igjen. Og alright. Greit. Spillerne kommer dermed inn fra hver sin side for å prøve å kontrollere punktet i midten av mappet. Ja, kommer til å jobbe seg opp her.
og mest sannsynlig trekke litt tilbake til den kalde server room, og så inn videre. Jeg vet ikke om DBK... Pause. Ja, da er det. Yes. Vi spurte ikke DBK, vi fikk bare en tommel fra Lier. Det var ufint, jeg beklager det. Da venter vi heller til alt er på stell før vi starter opp igjen. Det var som Thomas sa, hvert lag kommer inn fra hver sin side, skal kontrollere ett punkt i midten, og der fikk vi ready igjen. Da kjører vi på. Ja, men da tar vi en liten time. Da har vi fått fra begge. Da yes. Kjører vi på. All right. Third time's the charm. Yes, vi prøver igjen. Det live, så alt kan skje. I hvert fall da. Så kan vi se litt på punktet her. Som regel så brawles det her inne først, og så jobber man sånn da ned på punktet her. Vi kan også jobbe deg litt på balcony, og så har du en liten sånn cheeky posisjon her oppe som du også kan jobbes på. Da ser vi det min her. Det kult. Det her får vi se Pandy Landy. Jeg er faktisk inne på Winston. Det har vi ikke sett tidligere i dag. Det gjør meg glad når vi får litt variasjon. Ja, her nå Crispy får faktisk ned White Blue Obama i backlinen. Prøver å presse litt tilbake. Vi ser også Reaper også. Gubbis får ned Evil i tillegg. Da to stykker ned. Delta får ned tredje. Og da ser det ut som det er litt tak her på Lier, som da begynner å dra over på punktet. Og da gjentar vi det at det er det blå laget, som er DBK, mot Lier på det røde. Der ser vi den går over til rød, og da begynner prosenten å tikke for Lier. Vi skal også gjennom chokepunktet her nå. Liers oppgave nå er bare å holde DBK unna. Og nå inn på punktet, og uten å ta ut alle deres deltakere før. Uten selv å være på punktet. Jeg ser her 0-1 som jeg kaller nå. 0-1 gjorde ganske bra jobb her. Fikk en god del damage ganske tidlig. Bruker inn på nye. Evil får faktisk et stort pick-up av Crispy. Delta får tilbake. Grimpis får 2 tilbake. Da er det 3-5 inne på punktet. Vi ser også Wifi Bama prøver å gå inn mot Reaperen her. Og Grimpis kjører da tilbake. Og der ser det som Lee tar litt kontroll igjen over fighten. Lee vil likeholde punktet. Så får vi se nå at da blir jo DBK sendt helt tilbake og må starte på nytt og prøve å komme tilbake. Og så har vi da Genjin her på Slick. Da holder han litt tilbake. Og så Evil her også. Vi ser jo Pandy Lady her nå på nummer 2. Det er han som er Winston. Prøver da å komme seg inn. Det en ulti fra Delta her inne på Brigg mens de trekker seg inn. Han prøver å holde litt tilbake, og det er faktisk det er ikke så lett å hoppe inn heller. Doomfisten inn på fronten. Lier holder da rundt chokepunktet her. Da hopper faktisk Winston inn, og det en stor ulti på Gumpiskin i backline i det de flytter seg inn. Pandy fikk faktisk ned Crispy, men det betyr det går nok ikke helt veien da. Da Lier holdt punktet. Stor ulti her av Gumpiskin i det de gikk inn. Det er bra vi hører noe entusiasme i publikum her, og Drammen kan også tjene av litt motivasjonsrop. Det her, jeg liker jo egentlig Company-spill. Prøver å pushe seg inn her, fint og sakte. Se, Lier trekker seg litt tilbake også. Da er Winston inn igjen, og hopper i backlinen. Ja, hopper inn her nå, Slick får en. De begynner å blåle fint på punktet her nå. Delta begynner å bli lav, får faktisk ned. Vi ser også Pandy er faktisk inne på ultimaten her med Winston. Det blir en send-ulti som en counter som holder dem ganske greit. Da er det bare kun igjen et par. Da er vi inne i overtime. Der er det faktisk. Og da tror jeg ikke DBK rekker dessverre tilbake for første poenget. Så Lier tar første poeng i første runde. Sånn kontrollmaps fungerer, så er det best av 3. Så det er 3 runder innenfor 1 såkalt map, eller en runde. Eller, ja. Og du kan jo da ikke bestemme hvilke det skal være. Det er jo da random. De kommer i tilfeldig rekkefølge, ja. Så nå har vi en nytt runde her, så Thomas kanskje kan vise dere hvis vi får opp in-game på skjermen. Så jeg vil jo si at det her Legion Tower er vel en av de mest kjente mapsa i Overwatch generelt sett. Og spilles, ja, det er vel det. De fleste har vel spilt det her på et par scrims og lignende før. Så, samme konsept som tidligere. Her kommer begge spillerne inn på hver sin side og skal kontrollere ett område. Her så er det mye fall pits også. Det er mye steder hvor du kan hoppe ut av mappet, som du kan se her nå. Det er jo episk inne på Torbjørn her nå. Delta inn med D.Van. Wifi Obama kommer inn. Det begynner å få litt damage her inn i backline faktisk. Oi, Drammen! Evil også kommer inn. Og ser du, jeg begynner å fokusere inn mot Deltaen her nå. Prøver Drammen å få... Drammen har god kontroll her nå. Delta får faktisk Evil ned i backlinen. Obama prøver å holde også. Hun gjør en god jobb. Det er en fin dive der av DBK. Jeg ser det er noen som kan teste på punktet fortsatt. Delta gjør god jobb der og prøver å holde.
prøver å trekke ut, og der ser vi at resten av laget kommer nå inn fra siden. Foreløpig ingen av lagene som har tatt over punktet, Thomas. Det er sant. Delta har gjort en veldig, veldig god jobb med å prøve å ståle det så lenge som mulig. Delta spiller også da Brigg, en skikkelig brawler av en support. Og da kommer seg inn her nå. Winston diver inn i backlinen. Det begynner å bli ganske lav da. Blir faktisk tatt ned der i det siste sekund her nå. Ja. Vi skal over på Doomfisten. Pandyland er i form her nå. Fikk to stykker inn i backlinen. Er på vei tilbake inn her. Er det åpent for hvem som helst kan ende opp med å ta det punktet her? Du ser hvordan DBK tar ledelsen i starten. Og tar over punktet. God stemning fra DBK. Det er godt å høre. Vi trenger hjelp av publikum for å motivere våre spillere. Det er kjempegøy å høre. Nå har vi endelig muligheten til å ha en live turnering igjen. Så kjør på, skrik og mist stemmen. Så jeg Chris inn i backline her. Prøver å holde seg ned. Det blir ganske lav faktisk. Å, det er akkurat sånn, ikke dør! Er ned på rundt 20 HP og klarer faktisk å overleve. Delta Ultra nå for å komme inn. Ser også prøver å gå i backline her nå. Jeg ser vi også blir bopet ut fra siden der. Ja, slik klarer å holde. Det virker som de går tilbake her nå og prøver å gjøre litt skåringsting. Nå kommer Lier inn i Sneaky bak her. Det er faktisk slik. Men det ble stoppet av Papi Moria. Ja, han klarer faktisk å holde det her. Og det som betyr at da går jo faktisk prosenten og tikker inn for DBK. Vi begynner med 70%. Ja, men Vinst er inne. God jobb, da ser vi Lier også har rotert inn på punktet. Der tar Lier over taken på punktet. Da, skal vi se da, om Lier klarer å holde, eller om DBK kommer rett tilbake igjen. Her hører vi fansen til DBK. Da har vi på Wisen-bane her. Her kommer Blade. Skal vi se om han får den inn i backline. Det er en god sendulti som counter ultin. Okibisk gjør det han kan for å finne noe i backline også. Slik i tillegg gjør det han kan, og der er det en clean-up her. Lier fortsetter å holde punktet per nå. Presenten tikker oppover, som dere kan se på indikasjonen øverst på skjermen der. 27 mot Lier og 43 for DBK per nå. Da se her, vi ser jo Chris står med Doomfisten på punktet her nå. Skal se hva DBK velger å gjøre. Det virker som de velger å pushe opp på brua der. Men sikkert, og der er det en ulti fra Lucio. Det betyr at resten av laget kommer ned. Så Chris faller ned og klarer faktisk å holde seg på punktet. Givel også inn her nå, prøver å finne noen i backline. Du ser de er på briggen inn i backline. Det går direkte for support seg. Skal vi se på punktet nå på DBK da? De klarer nesten. Ja, de er i overtall. De kommer mest sannsynlig nå til å pushe gjennom. Og de, da ser vi indikasjonen. Og der tar DBK over punktet igjen. DBK gjør en god jobb der. Det vil si at deres prosent går oppover nå, som dere ser. 49 mot 57. Det var et kjempejump der også. De gikk rett tilbake for supporten inn i backline. Veldig godt push av DBK der. Da ser jeg her nå om det pusher tilbake. Seg inn. Litt for store her nå på scenen. Det er god damage, og det er nesten så Chris kommer seg ut. Han blir faktisk bupet av, der mistet han stortanken. Du ser jo Chris i sin store, store damage her. Og der begynner han å nærme seg ultimate i tillegg. Jeg ser Winston inne i punktet, mens de prøver å holde seg gående her. Og der er det Sier som Lier har klart å conteste tilbake i punktet. Ja, Lier tar tilbake i punktet, og da er det 60 mot 73% mot, i Drammens favør. Så får vi se da, om Lier klarer å holde dette her mot neste angrep. Ja, nå har vi da Crispy med ultimate på defense, og så har de da 0-1 med Moira ultimate. Skal vi se hvordan det her blir brukt nå, om de velger å gå aggressivt med Moira ultimate. Nå ser jeg på meg det her nå. Fader inn, kaster damage-ballen. Begynner å bli ganske lav, det er ganske god damage inne på punktet her. Gubbis får et stort plukk tilbake, og da er det faktisk en clean-up her nå. Veldig, veldig hurtig her. Pandyland prøver også. Pandyland prøver å komme. Det ser ut som det blir tatt. Ja, da kan det bli vanskelig for DBK å komme og hente og kapre punktet til slutt nå. Nå er det presenten tikker fort oppover. De prøver å kjappe seg inn på punktet her nå. Skal vi se om de rekker å nå punktet, eller om det stopper på 99 overtime. Waifu Obama klarte faktisk å holde punktet, men Chris kommer inn og gjør god damage inn på punktet. Ser her på Doomfisten, gjør en kjempejobb. Farrah er også inne på punktet her nå, prøver å treffe ny i lufta. Og der ser det faktisk ut. Men det er dessverre over for DBK til denne runden. Åh, Nemesis går da. Ta første poeng her. Da går vi videre til map nummer to. Nei, Ryri, bra spilt av begge lager. Da blir det 1-0 til Lier i map favør så langt. Men det er ekstremt bra jobb og jevn kamp av DBK. Her kan vi se play of the game her fra Delta. Hva er det hun hadde, Thomas? Birgitte, hun spiller. Det er en veldig brawly support tank som er ganske morsomt. Jeg vil også anbefale om du er nyere i Overwatch også, så prøv deg på en Birgitte. Det er kjempegøy. Ja, fantastisk. God innsats av begge lag. Få høre det for de forskjellige lagene da. Hvem er det vi støtter her? Eller støtter, hvem er det vi heier på?
Jeg sitter med lydisolerte hodetelefoner, så jeg hørte ingenting. En gang til. Hvem det vi heier på? Herlig. Nå hørte jeg faktisk noe fantastisk. Det bra. Fortsett med det. Nå skal vi over i en ny game-modus i neste kamp, som vi har sett tidligere i dag, også, som heter Push Mode, som en av de nye game-modusene i Overwatch 2. For de av dere som ikke kjenner til den like godt nok, så handler det da om å okkupere en robot som skal dytte en vegg. Det høres veldig merkelig ut for de som ikke forstår eller ikke kjent med Overwatch, men det rett og slett laget som okkuperer roboten og klarer å dytte denne veggen lengst, blir vinneren av runden. Og det kan man se også på indikatoren på toppen av skjermen, rett under der hvor det teller ned fra 30 sekunder nå, mot høyre eller mot venstre i blå eller rød farge. Ja. Yes. Ja. Så den indikatoren kan gi dere litt mer følelse av hvem som ligger an best. Og den som har dyttet veggen lengst i løpet av de neste 10 minuttene, blir vinneren av spillet. Det er en måte dere kan følge med på uten å, for dere som kanskje ikke kjenner Overwatch så godt. Her er også et ganske kult map. Begge lagene starter jo her inne i spawnen, og så vil det da jobbe seg ned. Men det mappet her har mye flanking-muligheter også. Du ser det da gå først rundt sånn. Og så har vi da første checkpunktet her, og så går det da rundt tilbake igjen. Det som skjer er at som regel så blir det mye brawling her i det midtpunktet her. Ser nå. Ja, for det i det midtpunktet du snakker om, Thomas, som roboten ligger. Og hver gang et lag har dominanse over roboten, så vil roboten automatisk returnere tilbake til dette punktet før han begynner å dytte veggen igjen for det motsatte laget, ut fra dominans. Da ser du at den går oppe på balkongen her. Prøver å få litt god oversikt over kampen. Vi ser Chris her på Widow. Mens Reaper prøver å pushe inn på midten her samtidig. Blitzen inne i backline gjør en god jobb og får Widow til å trekke seg tilbake. Faktisk en del av livspilleren til å trekke seg tilbake. Det også begynner å bli ganske lave. Evil blir også ganske lav. Ifubana blir faktisk healet i siste liten her nå. Vi prøver å gjøre den kampen for å overleve her, men det er godt, godt trykk her nå. Og der ser det ut som det er Lee som tar første teamfight. Og da ser vi jo som sagt et godt eksempel av den roboten. Du begynner å dytte denne veggen. Og da må DBK møte Lee igjen på veien her. Gjennom disse trange svingene. For å forsvare at denne roboten skal fortsette å klare å dytte denne veggen. Det er cheeky liten flank her nå, som her blir ganske gøy. Her ser du noen kommer bak. De har tatt hele veien rundt med en liten teleporter, og da angriper de bakfra. Så ser de får noe ut av det. Det er tre stykker inne. Prøver å komme. Det ser faktisk ut som det er DBK som klarer å holde den fighten her. Nei, Slick får faktisk et pick her nå. Og det er Evil for et tilbake, så det er ikke sikkert. Slick for to. Det er så jevnt, så jevnt. Du ser her at det går to for to. Men roboten Delir fortsetter å dytte veggen, så de er absolutt klart å gjøre, holde DBK tilbake her. Ja, panelen nå hopper inn og begynner å konteste punkt. Det er veldig, veldig bra jump. Begynner å få lyset ganske lav. Der ja! DBK stopper roboten. Han løper tilbake til nullpunktet sitt. Det Chris også fikk en stort pick her nå for Evil i det de brawler rundt det hjørnet her. Så er det også sånn at hvis de når det punktet, det lille platået dere kan se der, så vil Lier få en fordel med at deres tid mellom å bli tatt ut og komme tilbake vil bli kortere reisevei. Så er en ganske kul karakter, Orisa, som er en ganske en tank. Du ser her, hun er en super brawler i det gamet her nå. Ser du nå. Da har de da tikket over til det checkpunktet. Det betyr at nå har de en enda closere respawn. Og jobber seg inn nå mot den innspurten her. Får vi se da om DBK kan ta utnytte av det at det blir enda vanskeligere å angripe fremover nå. Det panelen inne på siden her. Ganske god damage på Chris. Klarer faktisk å holde den akkurat levende her, men du ser også han begynner å nærme seg ultimate. Panelen kommer ultimate her da, da blir den ganske sinna. Sinna Monkey som det heter, han kommer seg inn og bruker ultimaten der. Gjør det ganske bra, skaper havoc inne i gruppa. Og Gympis får derimot et viktig plukk tilbake her nå. Og spredt Lier godt utover her nå. Ja, men det er faktisk bra jobba. Lier, holdt jeg på å si dessverre, det har jeg ikke lov å si. Men Lier tar tilbake det angrepet. Det er en bra jobb her. Nå har vi, da er det jo Crispy her nå med Lucio-biten. Det skal synes at det er en god counter til den Waifubama sitt blade. Det blir spennende å se hvordan de velger å gå med det her. Så hvis du er en DBK-supporter akkurat nå, så vil jeg heie maksimalt. For nå trenger DBK litt støtte. Og der kommer Genji Blade inn i backlinen. Skal vi se om han får prøve å få tak i Chris. Fikk faktisk tak i Chris i backlinen her. Blir knocket tilbake av Gympisk.
Reaper kommer også på baksiden her nå og prøver å skape litt havoc. I det den går inn, bruker nesten ult, men Delta blir knocket tilbake. Ogimpi skal gjøre en god jobb for å knocke, det er Chris du dytter dem tilbake. Bare se på slik her også på den der beamen, gjør mye damage, se på den. Det er jo slik at jo lengre du holder den inn, jo mer damage tar den, og du får faktisk akkurat det der. Nå slik sitter jeg med 7 HP. Det er jo at du jobber seg sakte, men sikkert opp bakken her nå. Og der, det er stort. Dyr fortsetter å pushe veggen. Det her er jo Symmetra, ikke så ofte spilt også, en ganske interessant karakter. Jo lenger hun står og skyter på motstanderen, jo mer damage gjør hun. Da DBK kommer inn her nå, det er en fin ultimate ref inne. Evil får faktisk ned Crispy her nå, det blir at det er 5-4. Slik ultra er tilbake for å prøve å holde dem litt tilbake igjen. Setter hun noen turns også ved punktet. Det blir litt vanskelig for ham å kable tilbake. Men Pandy Landy og Reaper gjør en god jobb å ta tilbake her nå. Der, DBK forsvarte godt der på slutten, og det var viktig. Skal vi da se, nå ser vi at roboten står her da, nå må DBK ta den med seg rundt hjørnet her. Delta prøver å conteste også på mot roboten her, skal vi se, der er brawling på punktet her nå. Delta får faktisk ned Evil her nå med roboten. Nå pusher roboten tilbake, ja. Mens resten av laget må da trekke tilbake for å komme. Og Gimpy holder inn her nede mot Reaperen også. Skal vi se da, DBK, nå trenger vi DBK på support fra publikum og i chatten. Her er siste motstandsforsvaret for DBK. Bare noen få meter igjen for Lier å pushe. Altså jeg prøver å pushe inn her nå. Der kommer de ut, Tannelen gjør det han kan for å komme tilbake på punktet. Prøver den damage han kan, begynner å nærme seg ultimate til. Crispy får ned to stykker i det den angriper her. Det blir brukt en del, men rekker akkurat å få den ultimateen sin, som gjør at de kan nokke det tilbake. Det er også en stor antinate fra Anna som har litt mulighet. Men det holder akkurat ikke, da det blir litt mye damage og litt mye ultimates akkurat på punktet der. Vi vil prøve å blinke litt rundt her nå, som Tracy, for å bare holde. Så også Wife Obama prøver å komme tilbake. Her kommer de en og en bare for å gjøre det de kan for å holde punktet. Det er hardt her på siste når de kommer inn igjen, for da blir man nedplukka. Og da ser det ut som Lier tar dette. Der gikk Lier videre. Og Lier tar seieren i denne kampen over Lier Nemesis over DBK 1. Ja, vi ser det i chatten her også. GG's, det er godt å se. Det er hyggelig og sportslig. Det er flott. Det er Crispy Paul. Da skal vi gjøre oss klare for neste kamp, som er kampen mellom kampen mellom Elite Øyvik, så skal jeg undersøke det, for jeg påstår for mye. Ok. Lier, ta plass på høyre siden her. Skal vi flytte Bjørnis Bamsen bort til dere? Vær så god. Ok. Skal vi starte med kjempeapplaus? DBK, Lier! Kjempebra innsats, DBK. Dessverre ble Lier for sterke, men bra jobba. Har det vært gøy?
De var veldig nærme en eller annen gang. Når var dere veldig nærme? Lijiang Tower, da synes jeg vi gjorde det ganske bra. Det var mye bra spill. Dere ikke enige i det, Mina? De spilte veldig bra, ja. Jeg helt enig. Men så var det sånn at det Lier som går videre. Så Lier, da kan dere få takke for kampen til DBK. Vær så god. Applaus fra publikum. Så skal DBK få lov å bli stående på podiet. Så skal de få en velfortjent premie med seg hjem. DBK skal få utdelt. Skal vi se om de får plass tilbake igjen på podiet, folkens. DBK, dere kan bli stående. Skal dere få premie? Dere skal selvfølgelig få medalje, et handlenett, lamus og headset og tastatur i, og en plakat til å henge på rommet. Og så skikkelig applaus! Ok, dere. Da kommer plakaten her også, som kan henges opp på rommet. Så skal vi se om vi liksom får samlet kanskje med trener, eller skal vi ta en siste så dere kan ta lagbildet? Ok. Det var mange DBK-supportere her. Nå må dere liksom ta i litt. Er dere klare? Ok, DBK! Woohoo! Veldig bra innsats, DBK. Vi gleder oss. Neste gang er det kanskje dere. Da kan dere pakke utstyret deres. Takk skal dere ha. Nå er det et bitte lite kvarter, tror jeg, til neste kamp. Øystein, skjer det noe gøy bakerst i salen, tror du, eller? Skal vi leke litt? Øystein, han er veldig glad i å leke, og han synes det er aller mest morsomt når både voksne og små er med og leker. Vil du si et kjapt ord selv, Øystein, eller? Nei, jeg vil ikke si noe. Men bare kom bak og se hva Øystein finner på. Det er veldig fint å bevege seg litt. En viktig del av det vi driver med i e-sporten er å fremme fysisk aktivitet. Så nå har dere, også voksne, anledning til å være med litt på den morsomme fysiske aktiviteten som vi driver med. Og så er det ny kamp om et lite kvarter. Thank you.
living like tomorrow ain't a thought. Drinking like they're giving out awards. I'm fucking like I'm trying to pay some bills. Popping like a lady, she get a call. She rolling off a molly, getting off. I ain't the one to follow if you lost. This girl, she know. Please call me up. Feelings on my body, am I cold enough? Hot up on my sleeve, but I'm holding on. Smile up on my face, but you know it's so hard. Feelings are sad, I'm lit as you want me. Life out of party. Feelings are sad, I'm lit as you want me. Meditation.
traveling to Nepal. Initiating match. All right. Da vi inn I neste kamp her nå. Og på den blå siden, der har vi Driv Delta. På Driv Delta så har vi da Supergrisen, Shadow Pig, Silent Storm, Heartbye og Angry Waffle. På den røde siden så har vi da DBK. Og de har da Silent Storm, Andeli, Hollow Rock, Snowy og Ghost Dragon. Og da ser vi nå at vi I gang I kampen her, mens begge jobber seg inn mot midtpunktet. Regnet står og bokser midt I her. Shadow Dragon gjør det han kan for å komme seg inn. Blir ganske glad. Supergrisen får et viktig pick her nå. Rett tilbake, men Stadien går og prøver å trekke seg litt tilbake. Driv gjør en god jobb her nå, starter og får egentlig etablert seg ganske greit på punktet. Og da nå punktet åpent, og da ser det faktisk ut som det Driv som får en god start her nå på runden. Der vi I gang, og det begynner å tikke inn nå for Driv. Vi ser hvordan de velger å holde seg her nå. Vi har jo da også Supergrisen her på Genjin. Prøver å se litt på de forskjellige sidene. Det virker som faktisk det virker som det DBK som går nede. De prøver å gå direkte for punkt. De kjører en basher inn I backline I tillegg. Det mye damage direkte mens de pusher seg inn. Ghost Dragon blir ganske lav I det han prøver å pushe inn. Blir faktisk tatt. Nede på rundt 200, men det stor healing her som klarer å holde dem løpende. Supergrisen blir også ganske lav. Supergrisen får faktisk ned to stykker I det. Shadowpig faktisk får ned Ghost Dragon I tillegg. Og da ser vi her at det fin og kontrollert her nå, Adri. Supergrisen pusher inn, og da ser du at den følger etter og renser opp litt. Da vi oppe på 40% for Driv. Den pusher opp inn her nå. Og så sies det ser ut som DBK velger å gå med litt av samme kom fortsatt. Ghost Dragon har hatt det hardt I det han prøver å komme seg inn her nå. Spiller veldig aggressivt, som ganske bra, men det blir veldig hardt. Det mye damage, som ser skillet går ned der nå, og da det bare startet å svinge. Han begynner å nærme seg en ultimate her, og så rekker han det. Og rekker akkurat ikke på trappen I det salen som får han faktisk ned. Så det også her inne på Bastion, prøver å trekke seg tilbake til Mega Health Pack. Får faktisk rekker akkurat den. Supergrisen rundt hjørnet prøver å få litt damage. Pusher dem litt tilbake her nå I det de resetter litt. Kommer da rundt hjørnet her nå. Det at de bruker da den der turret-abilityen etter hvert, hvor de da setter seg ned I turret og gjør mye damage, men det vanskelig. Du må egentlig vente og prøve å få baita litt abilities. Du ser Reinen kommer foran, og da går ned I turret mode I det han prøver å pushe inn damage, og det masse damage inn her. Lucyhjorten klarer å holde dem levende, og det en shutter I tillegg, men de gjør det ganske hardt. Supergrisen blir faktisk fatt I det han ulter. Det betyr at det stor sjanse her for DBK å komme tilbake. God ulti blir brukt, Sainstorm kommer faktisk også tilbake her ganske sterk. Kommer inn da med god damage I tillegg. I det vi på 99% så klarer de akkurat å holde. Blir nå tatt over der tre stykker, og det stor sjanse for Driv her nå. Få mye på ultien. Får tre stykker direkte inn, og da ser det ut som det det som trengs. For å ta første map. Stor ulti av Silent. DBK var inne der og trykket. Det var ganske nærme, men så kom da Reaper-ultin og renset opp. Da nærmer vi oss inn på punkt 2 her. Punkt 2 jobber man som regel inn her, og så det et sånt fort lighthouse her I midten, som de da jobber seg rundt på. Kan ta den ruten her, ellers det også vanlig å ta en type flanking-rute. Man går inn til høyre. Nå skal man da jobbe seg ned trappa opp. Jobber man så ut her på platåen her på siden også. Se hva spillerne velger å gjøre. Da vi I gang med runde 2 her. Da ser vi hva de velger å holde. Det virker som begge har valgt å spille mye regn I dag, ser jeg. Da ser jeg igjen. Se om de pusher inn på punkt her nå. Skal vi se Shadow Pig på Driv her nå.
Holder seg inne på punktet. De har faktisk kommet til punktet før, før BBK. Kommer inn, gjør en fin charge. Treffer akkurat ikke Ghost, og Ghost, men Ghost blir ganske lav for det. Er det mista Reinhardt her nå? Da blir det veldig, veldig hardt for Driv. Ja, det er fint, fint kontrollert her nå. De gjorde en god jobb direkte på punkt, og kommer seg litt på punkt litt før DBK, som gjør at det er litt lettere for dem. Det er mye hardere for, for DBK dersom de da må opp den bakken. Skal vi se om vi har fått beskjed på oss. Da tar vi 2 minutter. Da får jeg beskjed om at vi er klare, og da er vi i gang igjen. Da ser vi nå at det er Driv som har tatt punktet først, og prosenten starter nå å tikke i Driv sitt favør. Det er også på ultimaten her at Supergrisen ligger ganske bra til også. Det er en fin rotasjon av DBK her nå fra siden. Den kommer inn fra toppen her nå, Silent, mens resten av laget er på vei inn direkte. Ghost Dragon direkte inn også, prøver å gjøre mye damage. Bare en fin charge begge to, mens det brawler så hardt de kan her. De begge regnene står og smeller på hverandre inn på punktet her, mens de prøver. Supergrisen får faktisk ned et par her nå, ser jeg, mens de kommer seg vekk fra. Og da er det faktisk Driv igjen som tar, vinner litt av den fighten her. Og der så vi en ordentlig brawl. Det er det Driv da som er på toppen, og da begynner det å nærme seg 50% her. Ghost Dragon sitter da med Ultimate, Hollow Rock begynner å nærme seg 60%. Silent Sword også begynner mot 60, men så har vi da Supergrisen på Genjin som sitter da med en Blade. Den er ganske sterkt også. Skal vi se her om det kommer noe i det de går inn. Som regel nå så er det ikke så lett. Det er jo et Immortality Field de kan bruke i retur, men det er ikke bare bare det heller. Ja, samling her av DBK hvis de holder seg. Her kommer Supergrisen, og der har vi Blade. Skal se om han bruker Immortality Fielden. Da er det fast Slices Blood. Den ser du nå renser opp av 1, 2 stykker, 3 stykker. Det er god koordinasjon her på Driv. Det er her i lufta nå. Bare én igjen i det vi begynner å nærme oss 80%. La oss se. De holder seg på her nå. Hollow Rock kan jobbe en ultimate, men de er 90 nå. De må begynne å kjappe seg litt. Han har ikke så god tid om de skal rekke tilbake på punktet. Så nå, vi blir faktisk plukket ganske tidlig. Anderli prøver å hjelpe litt med Mercy for å touche. Gjør akkurat det. Laget er lavt. Ghost Dragon får et viktig pick her nå tilbake. Da er det mulighet for dem å kunne conteste på punktet. Mercy prøver å holde Reinhardten levende. Det er ikke bare med det. Vi ser, får kanskje et rest der, gjør det, men blir ganske lav. Og da får de faktisk da, ned dem i siste sekund. Og da ser vi overtimen går over. Og da er første map. Det går da til Driv. Da har vi da Silent Storm i play of the game. Får ned Ghost Dragon først her. Ser vi da en stor ultimate her. Og får da en fin triple kill der. Begge lagene er klare. Inntil Colosseo, som er push map nummer 2. Jeg står her med en som heter Lily, som spiller for Driv. Lily, fortell. Du skal inn og spille nå, stemmer det? Ja. Du har sittet bak her og ventet på spilletid nå. Hvordan synes du laget de spilte første runden da? Veldig bra. Det virket som de hadde ganske godt tak på disse Drammens ballklubb-folka. Hva er det som er din rolle når du skal inn og spille nå? Tank. Du er tank, ja. Hvilken tank liker du best da? Diva. Diva, ja. Kult da. Hvem er det du, hvis du ikke spiller Diva, hvem er det du spiller da? Orisa eller Sadia. Oi, så du er main tank. Nå har jeg skjønt at det bare er en tank som spiller på mappet i Overwatch 2, stemmer det? Ja. Så du er liksom, du er den eneste tanken og skal beskytte de andre du da? Ja. Hva gleder du deg mest til å spille nå? Jeg vet ikke egentlig. Alt. Får håpe dere vinner da. Nå blir det litt ekstra gøy. Ja. Lykke til! Takk. Bort å ta en liten prat med. Ja, er det noen som heier på Driv her, eller? Ja, ja, ja. Og hva med Drammen da?
Ja, det god heia-gjeng til Drammen. Vi har jo snakket med treneren til Drammen her før. Hvordan stemningen I laget? Hvordan stemningen her? Den helt konge. Altså bra. Vi må jo bare ha det gøy. Vi her for å ha det gøy. Vi her for å øve. Vi her for å gjøre laget bedre, rett og slett. Du trener for alle disse Drammens laga, du eller? Ja, to av dem. To av, trener for to. Spiller sur på A-laget. Så det jo der jeg har alle erfaringer fra. Jeg ser ut som du veldig engasjert når du står og passer på gjengen din her. Hva det du sier til de Discord og sånn når du prater med dem? Jeg prøver bare å gjøre sånn om jeg holder fokuset. Jeg hjelper dem med å calle, rett og slett. Pushe på fokus, pushe på calling, pushe på alt egentlig. Bare som de har spillet under kontroll. Vi ønsker dere lykke til I runde 2. Hvis dere tar den runden her, så blir det en ekstra runde. Så blir det spennende å se. Dere får gi de motstand nå da, disse gjengen fra Enebakk. Ja, det skal vi. Lykke til. Alright, da vi inne I runde nummer 2 her. Alright, og da på den blå siden så har vi da Driv Delta. Og på Driv Delta så har vi jo da... Spiller med jo da Supergrisen. Og så går vi over til Lilium. Og vi har Silent Storm, Heartby og Angry Waffle. Yes, og så har vi DBK3 her. Med Adelie, Fragly. Ghost Dragon! Oi, der var det hype! Herlig! Hollow Rock, Silent Sword og Snowy! På rød side her, altså. Blå side Driv, og rød side DBK3. Så da kjører vi rett inn I kampen igjen. Vi har en Silent Storm på hver side her I dag. Nei, vi har en Silent Sword og en Silent Storm. Silent Storm og Silent Sword, yes! Sånn det med disse, alle disse nicknamesa. Det veldig mye likt, men samtidig veldig forskjellig. Prøv å holde tunga rett I munnen. Yes. Så nå har vi nok en gang kjapt bare et, som Thomas viser det på skjermen her nå. Så har vi denne nok en gang en push-map. Hvor vi har, hvor deltakerne skal slåss om kontrollen over denne roboten som skal dyttes av veggene, som jeg har pratet om hele dag, mot hver sin side. Og vinneren kan man se hvem som leder med indikatoren på toppen. Så ser du en rød og en blå strek som flytter seg en vei, og dermed kan du se hvem, hvordan det ligger. Jeg ser Lilium har valgt nå å gå til Orisa, et karakter jeg synes ordentlig kult. Skal vi se her nå. Til å pushe inn mot Reinhardten. Det har fungert ganske bra de andre kampene mot Reinhardten. Også nokker faktisk Ghost tilbake her. Silence of Four, Silence Storm I backline. Angry Waffle får en tilbake også. Da det ganske likt fortsatt. Og Lilium prøver det, kan for å holde, prøver det han kan for å holde seg levende her. Du da ser Silent Sword også blir ganske lav I backline her. De prøver så godt de kan å holde dem tilbake, men de ganske god brawl her nå. Se som DBK begynner å få litt tak I på dem, de svinger inn. Stor antenned her også på Orisa, som gjør at Orisa ikke får noe healing før helt på slutten. De klarer faktisk akkurat å holde seg levende I det de brawler inn. Som får faktisk det en til her nå, I det de jobber seg innover. Og det en god start her nå fra DBK, som de fikk den første teamfighten. Skal si at det var en ganske lang teamfight også, de begge brawler ganske hardt her. Ghost Dragon inne, Silent Storm også over I Bastion, så det en ordentlig brawling komp. Da over tilbake her på Bastion I det de holder på punktet. Vi ser jo at den begynner å nærme seg 20 meter her nå, I det den blir pushet videre. Nå sitter jo også jeg bak en skjerm, så jeg ser ikke så mye, men jeg ser ikke drivflagget I publikum der I aktivitet. Hvor ble det av det? Der ja, det sveiveste borte I publikum. Herlig! Få høre på driv da! Bra! Det noen andre fra Drammen her da, som heier på Drammen? Bra!
Supergrisen får en stor ulti her nå, prøver å komme inn. Du ser han får to stykker med, men det er faktisk en counter-ulti i tillegg. Det er en sterk, sterk ulti her nå, som da faktisk får, får drive litt grann kontroll tilbake på punktet her. Det skal sies at DBK sitter faktisk med en god del ultimates. Så nå blir det en spennende neste fight her også. Nå er Supergrisen brukt ultien sin. Da er det da opp til Andeli og Ghost Dragon. Vi får se. Det er 38 meter cirka på DBK her. Skal vi se, nå er det Driv som pusher. Skal vi se hvor langt de kommer seg. Vi ser her nå, Driv samler seg her oppe. Må begynne å nærme seg ned på punktet da, så den ikke går for langt. Ja, her er det 16, 17, 18 meter. Den pusher seg fremover. Silent Storm bruker nå ulten, legger den i backline. Skal vi se om han får noe ut av det. Det er en god del damage. Lilium begynner å bli ganske lav, men klarer faktisk å overleve. Kommer en ult inn da. Du ser Ghost Dragon også, du ser dem legger ned så mye damage du bare klarer inn på punktet her nå. Med turreten, Supergrisen prøver å trekke seg. Snowdy får en stor en i backline også, du ser her han prøver det han kan for å holde. Snowdy får også en stor en tilbake her nå, de gjør en god jobb. Det ser ut som det er faktisk DBK som tar inn tilbake her nå, akkurat ved checkpointen. Men Driv fikk et godt push der, og da gikk jo fra 0 til 34 meter her nå, Thomas. Så det er jevnt forløpig. Ja, det er det. Og det er 7 minutter igjen som alt kan skje. Men ser vi at den pusher tilbake, og da skal de. Det er så å si to push her nå, men det er ganske likt på Ultimate Economy også. Lilium sitter med ulti, Heartbeat sitter med ulti, og Ghost Dragon også på DBK. Vi kommer roboten over til DBKs side her. Er det? Vi må også se her nå, der har vi ultimaten fra Lilium. Prøver å gjøre det, han kan. Det er så mye damage fra begge sider. Heartbeat gjør det også kan for å få inn ultimaten her nå. Vi bruker nå, og der er Supergrisen og begynner å kline opp litt i backline. Det er en fin fight her, ganske effektiv her. Ja, roboten er på vei tilbake den, og det er jo fordelig på drivsover det. Det her nå begynner å nærme seg. Den treffer den her nå, så begynner meteren å gå. Se, Ghost Dragon Andeli igjen inn. Ja, sånn er det Driv som pusher. Ja. Teknisk sett, der er Driv i ledelsen. Ja, da har de tatt over her nå. Skal vi se, Ghost Dragon kommer nok oppe på brua her nå. Skal vi se om vi får et play her. Står der litt grann, venter på supporten, begynner å svinge litt grann her. Silent Storm prøver å få litt damage, men blir ganske lav. Det er et hundet, og klarer faktisk å få en her nå. Det er det 4-5, klarer med å holde seg levende. Gjør faktisk det, DBK begynner å pushe inn her mot Supergrisen. Ja, men samtidig som det skjer, så driver fortsatt Driv og har pusha fremover. Supergrisen er i backline av DBK. Så er i backline og gjør havoc i det. Ghost Dragon prøver å skape litt space. Ja, men roboten fortsetter å pushe. Og der, vet du, der drar vi Driv inn. Der drar Driv inn første punktet. Og det, hva betyr det, Thomas? Det betyr nå at de får en vesentlig nærmere spawn, så blir de sendt tilbake til spawn nå, så er de litt nærmere roboten. Det er en god advantage. Driv fortsetter å pushe her nå. La oss se her nå fra... Det er en seier beina av roboten her, men det går fremover. Se, da ser vi også, vi har et nano her nå også fra Anna. Skal vi se om det kommer seg rundt hjørnet. Gjør det, og det er stor hand til ned da. Klarer de å follow opp da. Resten av laget begynner å bli laget på toppen nå. Main healen er det nede. Jeg ser Silent Sword er også ganske lav på HP. Mercy gjør det hun kan for å prøve å holde dem levende. Det er ikke lett. Ja, oi, en shatter ut av denne verden. Det er fin cover her på ultimaten. Blir det noen hits? Blir faktisk ganske lave andre liv for, men Supergrisen gjør en god jobb her. Ja, Driv holder seg absolutt i livet her. Det er en brofight her da. Må vi høre det for de forskjellige lagene da. Må du heie på klubben deres. Super. Ja. DBK kommer inn hardt, oi, men Driv holder seg godt i livet og pusher fortsatt. Roboten dytter så hardt han kan. Supergrisen er i form her nå på Genshin og renser opp litt i backline her mens roboten pusher seg inn. Sitter faktisk inne med ultimaten også. Det er, nå må det jobbes hardt her. Så nå prøver faktisk å få en ultimate her inne. Man får litt grann. Det er mye deflekt, og der får de enda et pick her nå. Over 120 meter nå som Driv har pushet den her roboten, veggen. Og det nærmer seg et sluttpunkt. Nå må DBK inn for å klare å stoppe det. Ja, Andeli er inne. Du ser det prøver det de kan her nå. Prøver å la ut den damage de kan, men Supergrisen har en ultimate tilbake. Svinges nå hardt på punktet. Alle ults brukes. Der nå. Og der ser det nesten ut. Jeg skal ikke si det for tidlig, men... Andeli prøver å komme seg inn på punktet her nå. Gjør faktisk det. Klarer å holde litt grann i det den tar. 3, 2, 1. Og der tar Driv kampen. Gratulerer til Driv Delta, og bra kjempe av DBK 3 der. Jeg må også si bra støtte på... Tribunen heier godt på Driv her, sier jeg. Nå er flagget opp igjen, ja. Herlig. Jeg ser et annet flagg her, og det er blått flagg. Jeg klarer ikke helt å skille ut hva det er, men det er i mørkt her. Jeg vil da se Supergrisen. Det er Lier-flagget. Ja, men det er bra. Heier Lier. Ekte Lier-gutt.
Nei, men det er bra jobba av begge lag. Det var en spennende kamp faktisk. Så da tar vi det videre. Ok, veldig bra jobba. Da vil vi gjerne ha fram både DBK og Driv foran på scenen her. Hvis alle spillerne lar utstyret ligge, og så kommer dere opp på podiet. Alle sammen. Lar dere bare utstyret ligge, så kommer dere fram her. Vær så god, Driv. Dere kan ta plass opp her. Alle sammen samler dere oppå der. Så får vi DBK på andre sida. Ok, skal vi starte med en skikkelig applaus for Driv og DBK? Wow! DBK, dere hadde med dere en skikkelig heia-gjeng. Har dere mange på tribunen her i dag? Ja, vi har det. Det er veldig bra heia-gjeng fra DBK. Men det gikk ikke helt til topps, men har det vært bra? Har det vært gøy? Ja, i hvert fall fra min side. Så jeg vet ikke med resten av dagen, men jeg har i hvert fall hatt fra. Jeg synes dere skal være veldig fornøyde med spillet. Hva var det dere møtte hos Driv? Hva var det som liksom de fikk til som ikke dere fikk til? Vi egentlig mest supergrisen, merker jeg. Supergrisen? Supergrisen, hva var det du gjorde? Drepte den. Så supergrisen var super i dag? Det er veldig bra. Da kan Driv få lov å gå bort til DBK og takke for kampen. Og så skal dere få gå og rydde utstyret. Applaus fra publikum mens de takker for kampen. Og så skal DBK få lov å bli stående på podiet mens Driv kan gå og pakke utstyret sitt. Og så skal selvfølgelig DBK få med seg premier tilbake til Drammen. Så da kan vi starte med noen medaljer. Og dere får en plakat til å henge på rommet. Og et handlenett til å ha mus og headset og tastatur på neste trening. Så vil vi ha applaus mens de får medaljer, folkens. Her. Så skal vi se at neste gang det blir cup, så da skal vi faktisk til Drammen, men da er det Rocket League. Men neste gang det blir Overwatch Cup, så er det kanskje dette laget som står igjen til slutt. Herlig. En siste kjempeapplaus for DBK, folkens! Veldig bra. Da kan dere pakke utstyret deres. Og så er det ikke så lenge før vi er klare igjen. I mellomtida kan dere ta en tur bort til kiosken. Det begynner å bli litt sånn, vi har litt mye mat, så vi trenger at dere kommer og spiser litt.